For du har ikke sånn, du har ikke en sånn Jamie som... Nei, det jeg får veldig mange tilbud om, om folk som har lyst til å melde seg som Jamie. Ja. Fordi jeg har tøyset med det så mange ganger. Ja, ja. Og så er det sånn, jeg har ikke hjertet til å liksom, ha en her jobbende gratis. Nei. Og så vil jeg at det skal skje organisk, liksom, ja, ja. Så at jeg blir kjent person sånn... Ja, og så må det være en som også faktisk offrer seg litt for å være med ja, på det her. Ja, ja, hvem, og hvem sånne mennesker hvem får du tak i da? Mm. Ja, gratis litt vanskelig. Ja. Men det hadde vært nyttig, og det er ofte å liksom tenke at det hadde vært, ting hadde gått bedre hvis man hadde slått opp på det og kunne liksom finne ut av ja. Ting. Sånn, bare, liksom, bare ha en som bare kaster ut. Liksom. Ja. Ja. Ja, jeg håper jo å profesjonalisere litt etter hvert. Da, at liksom, ja. Hatt en, for det var det vanskeligste i starten, fordi jeg stolte ikke på teknikken. Ja. Og jeg tenkte sånn, nå må jeg hele tiden følge med på drit av flert, altså etter en time med prat og så er det borte ja, og så kan, så kan det skje noe med harddisken, plutselig har den fylt seg opp for jeg har glemt å tømme, det er masse småting som skjer da, så det er men så vi slapper meg bare mer av etter hvert ja, ja. Vi har jo opplevd at noen episoder går dunken fordi at vi kødder med teknikken men det har aldri skjedd når vi har vært gjester da og det er litt greit, men han siste gjesten som tok opp sin egen side han var ganske nervøs før det kom i mål ja, så jeg har også hatt folk som, på andre siden som på en måte har fått problemer med sitt opptak på, liksom, på andre delen og det, ja. Også, så må vi starte på nytt og så blir det jo ikke det samme nei, det Anders Kopstad, han tok jo opp på mobilen, han satt sånn da, satt vi liksom pratet på PC-en, og så holdt han mobilen som opptaker, og sendte han bare opptaket fra mobilen sin da. Han gjorde det, ja. Jeg tror det, for dere får det jo til å høres ut som at det er i samme rom sammen da. Og det er liksom kult, for jeg har hørt masse liksom revet lydopptak-podcast, men det går litt på nervene hvis, hvis du har problemer med å høre, og så er det gøy å, det er liksom, bakgrunnen, sånn, det er litt gøy å nørde på teknikk også. Ja, jeg brukte mange timer på liksom feinschmecker, følte jeg da. Og det, nå er det jo, nå ser jeg allerede at kameramikseren jobber jo på spreng her, det ser ut som det er helt på syre, fordi når du prater nå, så ser jeg at den slår ut på den mikrofonen, så jeg tror faktisk du må kjøre mikrofonen din litt nærmere. Skal vi denne litt sånn, kanskje? Ja, så isolerer vi der litt sånn. Det er sånn at den ikke finner helt hvem som... Den slår inn på den og sånt, så det er et stort eksperiment. Det her, så det blir jo det kommer til å bli mye hissig folk som bare så blir sjøsikker. Hvis jeg plutselig nå begynner å le litt av noe Lars sier da, så blir det sånn jeg sier noe samtidig med det. Ja, ikke sant? Det blir sånn. Det er sånn de irriterende Zoom-samtalene, det er noen som ikke slår av lyden, så hører du og så skifter det til en tulling som ikke... Bare du lagde den høye lyden og så hoppet det over på han, faktisk. Okay. Så det er jo, det her kommer til å bli et skikkelig... Jeg kan jo liksom, kunne jo satt meg lenger bak. Ja, men det slår jo ikke ut, du ser at det slår jo ikke, du trenger ikke å si noe, for det går jo bare inn på din mikrofon uansett, for jeg tror jeg har skrudd den så fryktelig høyt. Men hvordan er det liksom med hvor mange som ser på YouTube versus laster ned podcast, vet du noe? For min egen del? Ja, altså jeg har bare hørt på Rogan på podcast, ikke sett videoen. Det er sånn, lyden ligger litt foran enda. Jeg tror folk foretrekker lyd 60-70% kanskje. Ja. Men det som er tingen med video og YouTube er at det plutselig går viralt. Da. Ja. At videoene dør aldri. Jeg føler podcastene dør ut i en sånn evig sånn lang hale, og så fortsetter de å bli hørt på bittelitt over lengre tid. Mens YouTube kan plutselig få et sånn oppsving. Og altså hvis det er kjente navn, så går YouTube mye bedre over lengre tid. Da. Ja. Så... Det er vel forskjell på det. Det er å dele video tross alt også på nettet. Liksom. Du kan dele YouTube-klipp liksom, fra det tidspunktet, men du får ikke gjort det med... Ja, det er mer attraktivt for mange. Det er lettere å dele og sånt. Det er, så er det bildet der. Og, du får mye gratis der. Ja. Men det er jo samme andelen mer arbeid med video enn det er med lyd. Altså, jeg bruker jo all tid på video-grenene. Så det er video og lyd, det tar ikke så lang tid. Ja, men klipper du videoen og så trekker du lyden ut av det? Nei, altså alt er... mer eller mindre ferdig. Når vi har trykket på skrua-knappen her, så er liksom alt mer eller mindre ferdig, altså ferdig prosessert. Så det blir ikke så mye lyd etterarbeid. Nei, men jeg tenker meg på at hvis du redigerer bort noen ting, da, så er lyden klippet i både lydversjonen og i videoversjonen. Jeg har en lydfil og en videofil, ja. Ja, så du så jobber som måtte, i videoen, og så bare trekker du lyden ut av etterpå når du skal lage podcastversjonen. Så det... Det er det jeg bruker mest tid, men det er jo så mye sånn der som man skulle sluppet å gjøre med, apropos Jamie, å få en eller annen sånn fyr som bare sitter, altså tar ut til sosiale medier, til Instagram, så har jeg kastet meg på TikTok,
Og så har jeg lagt en klippkanal på YouTube og lagt en podcast nummer to også, som er sånn fordi noen sa at samtalen var for lange. Det skjønner ikke det. 3-4 timer liksom. Var det mer? Så det har gått, så jeg har gjort noen sånn kortversjoner. Så hvis vi har snakket om norske skattesystem i en time, så har jeg plukket ut det som en kortversjon da. Og stakk det på en egen kanal, så bare se om det er noe. Og hente på det. Så det bare baler på. Så man blir liksom aldri ferdig med... Altså, det er litt sånn som... å lage en låt eller en bok, du blir aldri helt ferdig med episoden, på et tidspunkt må du bare få det ut. Ja. På et eller annet sånn... Og generelt liksom, jeg liksom foretrekker å klippe mindre heller enn mer, altså, ja, mange ganger liksom bare kjør det ut. Den lille time, eller hvis du bruker 2 timer på å klippe bort 2 minutter, så er det liksom ofte, ikke alltid verdt det. Det beste er når gjesten sier sånn, et eller annet, jeg husker ikke helt hvor samtalen var, så han kanskje vært her 3-4 timer og drukket alkohol. Og kan du ikke ta vekk det der når jeg var på den strippeklubben i Thailand? For det, for den, når var det, så må jeg sitte og høre i noen 2 timer for å finne det strippeklubb-klippet og ta ned fra YouTube og opp igjen. Men det er som liksom, sendte deg i går, må vi mene det vi sier da, at det er, som, det er veldig greit med så lange prater, for du skjønner på en måte at folk tenker høyt, og hvis folk forsnakker seg, så er det, sånn, det er ikke så farlig. Ja. Det er liksom befriende å kjenne at det er ikke så... farlig med hvert enkel påstand man kommer med. Jeg har også tenkt på det med journalister, at hvis de hadde hørt mer på podcast, så kunne de hentet ut så mye nyhetssaker, at det er jo så mye forsnakkelser og drøye ting som blir sagt, men det er aldri, blir aldri dratt. Jeg vet ikke om det er sånn kutyme liksom, hos journalisten, at de ikke plukker ut ting av det som blir sagt, eller at de ikke gidder å høre på podcastene. Eller at det liksom er som dere var inne på, den der som du plugget som tema, da, sånn der, mener vi egentlig alt vi sier, at, at podcasten er blitt fredet til nå? Det er et godt spørsmål, da. Men det er jo mye å sitte og lytte igjennom. Jeg vet ikke om det er noen som sitter sånn, sender sms til journalisten, da, som sier at oh, hørte du han sa noe kontroversielt på den da og da? Paul synes at han er en idiot. Nei, det er egentlig et godt spørsmål. Det har vært interessant å vite noe om. Jeg har prøvd å sende hele klipp til de, så jeg tror en gang de åpner lydfilen og ser at den er 2 timer lang, så tror jeg sånn, ah, faen. Ja, jeg tror ikke de gidder å høre igjen. Journalister virker jo så travle. Altså, podcast er sånn overskuddsfenomen, føler jeg. Sånn, man lytter, altså, du gidder ikke å sitte og lytte på det for å jobbe, for å leite etter en sak, tenker jeg. Det er sånn, ja. Men jeg liker måten dere lager podcast på, for dere utforsker mye ideer, tanker og se litt hvor samtalen går, og dere er veldig lite låst på hva dere liksom, holdninger og tanker og tankegods da, virker som at dere liksom liker å kna hverandres ting i verbal forstand. Ja, men det, jo, altså det, men det har kanskje skjedd da, ved å lage podcast, at du liksom innser hvor jækla teit det du sa i den episoden for 5 episoder siden, og så innser du på en måte, det er en veldig enkel måte å ta seg selv i dumskap. Da. Og da blir du litt sånn, åja, jeg sier jo mye dumt. Og da, da blir du med en gang mye bedre til å liksom ta deg selv umiddelbart i det dumme du sier. Mm. Så liksom, jeg tror podcasten har liksom fremskyndet den evnen der, da, til å høre seg selv litt sånn fra utsiden og tenke at det gir jo ikke mening det jeg sier nå. Men føler dere ofte at dere sier veldig mye dumt i deres egen podcast, da, når dere hører rett på? Nei, altså, nei, ikke veldig, men jeg har jo blant annet liksom, jeg har vinglet litt mellom det å klippe ut argumenter som ikke går noen steder, og la de være der for å liksom vise at det er sånn det funker. Så det er liksom både og. Så det er ikke noen sånn fast, konsekvent måte å gjøre det på, men jeg synes det er iblant greit å klippe bort bare for å få episoden litt kortere. Iblant så er det å tenke at det er fint å vise at vi også sier mye sprøyt. Men også føler jeg at den beste øvingen, det er liksom det at det er ofte når jeg sitter og hører igjennom etterpå, at det har du også nevnt, at det er sånn at du merker at, her sier den andre noe smart som du ikke klarer å, eller som du ikke, som du burde kommentert på, og som du ikke klarer å ta opp tråden til, fordi du har sittet og tenkt på et eller annet smart i ditt hodet som du har mer lyst til å få ut, og så klarer du ikke å respondere godt nok på det den andre har sagt. Og det å sitte og høre sånne ting tilbake i etterkant, det er jo jækla god sånn, det er god trening da, det er øving i å samtale, og øving i å tenke mens man prater og er til stede. Jeg tror jo lengre man prater, jo mer er man tilgitt for å si feil ting også. Det er sånn der sånn ideer at hvis du er på et veldig kort format som Dags 18, så veier hvert eneste ord mye mer enn i en podcast hvor du, hvor du kan rote litt og miste tråden, og det er liksom formatet bare tilgir
eller vil, altså det virker som at lytteren vil ha at du roter deg litt bort, at det litt av skjermen. Ja, og det er nettopp derfor sånn folk, det er blitt populært, liksom folk skjønner at det er ikke, hvem er det som sa, jeg hørte på en, det var kanskje den med han som skrev norsk jihad, han journalisten, han Resett, han hadde jo veldig, Lars Akkerhaug, han sa jo det veldig sånn fint, liksom, at det er ikke det at vi nødvendigvis har så mye mindre oppmerksomhet som attention span. Det er bare det at folk gidder ikke høre på piss, liksom. Og det er det som egentlig ofte det blir da, når det er sånn korte greier, for du vet at det er ingen som kommer til å endre mening, det er ingen som kommer til å høre på det andre sier. De bare sier sin greie, og så går de. Og det er jo liksom umenneskelig måte, liksom. Det er jo vanlig er liksom, å faktisk sitte og lytte og ville være interessert, men du får ikke den følelsen i sånn kort versjon. Men podcasten, der har du en følelse at folk faktisk er interessert i å prate og kanskje til og med endre mening. Mm. Og det er jo det som, det er derfor det er gøy å høre på Joe Rogan i 3 timer. Mm. De gjestene dere har hatt inn og sånt, og tenker at dere vil bare lære av gjesten med sin ekspertise, vil dere få brynt deres egne ideer med gjesten? Ja, det er jo veldig mye sånn å... Ja, liksom, det er noen spørsmål jeg har kjempelyst til å stille da, til gjesten, så, og jeg må bare få liksom, spurt om det her på en måte. Som, og, liksom, og jeg har en følelse at de er enige med meg, altså, jeg har lyst til å få dem til å si det klart og tydelig, det som egentlig jeg tenker også. Iblant er det det, at du har liksom, lyst til å få denne fyren som kanskje har mer status enn meg, sånn, til å si noe som jeg føler at dette må sies oftere. Mm. Så det er som å skape en slags... Vi gjør det her for altså litt for gøy, men også litt for at det er en viss ting som er litt irriterende. Altså kan man liksom presse frem noen poenger som ja, skal jeg si, folk ikke er klar over. Da. Det er som regenerativt landbruk, for eksempel. Da. Mm. Det er som men vi har vel stort sett også invitert folk mest fordi vi ønsker å spre deres budskap på en eller annen måte, eller liksom det temaet synes vi er viktig å ta opp og har lyst til å si noe om. Ja. Vi har vel nesten aldri liksom hatt noen på som vi føler at vi er uenige med, eller lyst til å liksom ta mer sånn kontroversiell prat med, liksom, eller lære mer om deres ståsted. Det er ganske vi inviterer jo stort sett folk vi er enig med. Ja. Det har jeg fått litt kritikk for selv, men altså, jeg har egentlig samme inngang på podcasten. Dere sa det veldig tydelig i første episode at dette her handler om nysgjerrighet, og kanskje mye av deres egen nysgjerrighet. Mm. Det er altså min egen sånn inngang på det hele, at jeg hadde lyst til å bli smartere, og snakke med folk som er mye smartere, men som driver med ting som jeg er interessert i, og gjester som jeg kan lære av. Da. Og hvis jeg synes det er interessant, kanskje det er noen andre som synes også det er men 39 som også synes det er interessant. Ja, det er bare en unik mulighet til å få snakke med bra personer, altså fagpersoner. Og, komme seg bort hjemmefra. Du kan liksom ikke bare gå rundt og ringe på døra til folk og så spørre om du har lyst til å ta en prat. Mm. Men når du har en podcast, så kan du det. Og det er sånn, ja. Mm. Det er helt genialt. Skal vi intervjue han her i morgen da? Ja, hvem er det? Ja, apropos nysgjerrighet. Ja, veldig fin bok. Men det er sånn... Markus Lindholm, og den heter Nysgjerrighet. Er det her et sånn, en lærebok, da, eller? Nei, altså det er en universitetsforlag, så kan jeg kanskje kalle det, vet du, Søren. Men det er bare en fin bok, for det er nettopp nysgjerrighet. Da. Det er sånn, jeg har snakket forferdelig mye om skolen på podcasten. Det er litt på grunn av at vi begge føler at skolen, liksom, den sier at den skal liksom, støtte nysgjerrighet og læring, men det den ofte gjør er det motsatte. Sånn, igjen til en viss grad, da. Hvordan da? Er den forstående at liksom... Alle vil jo at barn skal liksom lære, men det er veldig mye av det vi gjør i skolen som på en måte undergraver litt utforskningstrangen og nysgjerrigheten hos barn, for de føler på en måte at det læreren vil ha er en veldig spesifikk ting, og det er veldig vanskelig å jobbe med åpne prosjekter og stille spørsmål liksom, og forfølge dem. Slik at jeg tror jo at skolen kunne vært så mye bedre for barn, da, for barns nysgjerrighet, enn den er i dag. Og det er noe vi på en måte... Vi begynte å snakke om nysgjerrighet. Det var ingen plan at podcasten skulle være en skolepodcast, men til en viss grad så er det blitt det, for det er utrolig mye snakk om sånn skolerelaterte tema. Mm, det er mye som handler om læring, og det er, kanskje, ja. Og det er jo en stor oppdagelse, kanskje noen spesielle menn, jeg vet ikke om kvinner, jeg kan ikke snakke for dem, men får, mange menn jeg har fått kjenne som når de bikker 30 og blir, nærmer seg 40, og kanskje senere også, at de blir sånn kunnskapshungrige. Da. Ja, at det, liksom, det er ferdig med... den gode, bekymringsfrie tiden, nå skal man lære å hente seg opp igjen, og noen vil kanskje bare briljere rundt neste middag, eller mens andre har liksom faktisk lyst til å fordype seg i noe som de kanskje hele tiden har vært interessert i, men ikke har tid til det, eller virkelig gå ned i materien på. Da. Mm. Det var jo det som, altså, vi hørte jo mye på Tim Ferriss og sånne ting, det var en
som vi hørte liksom på den tiden når vi begynte. Altså det er mye med han som liksom den selvhjelpsbiten som iblant kan bli litt sånn for mye av det gode nesten, men jeg synes jo det hans poeng med at liksom du kan lære, det utrolig hva man kan lære hvis man virkelig vil da, og du kan gjerne effektivisere læringen masse, du kan lære deg ganske mye veldig fort. Mm. Og den jo på en måte ofte mangelfull da i skolen, fordi at det, der det liksom sakte, men sikkert over mange år, noe som på en måte åpenbart kjedelig for mange. Du ser det på hvordan liksom motivasjon og interessen mange barn har for skolefag, mm. som egentlig et spennende tema. Altså, historie spennende, naturfag spennende, men spør du en 16-åring, så sier de ikke det. Det også poenget for den historien, den får vi høre ofte. Altså, folk blir ferdig med skolen, så blir de liksom litt eldre, og så plutselig blir de interessert i alt mulig som de hadde på skolen, men ikke var interessert i da. Ja. Og det er helt sikkert noe biologisk, det er sikkert noe med liksom hvordan man funker som ungdom, og på en måte hvordan man er i hodet, hva som er viktig da i livet liksom, og sånne ting også, men det er garantert en stor del av det som bare er skolen som ikke klarer å legge til rette for at man får følt sin nysgjerrighet da, der den tar det, og lære det du har lyst til å lære. Alle må lære det samme til samme tid, ja. I tidsgitte bolker. Det er ikke sånn nysgjerrighet funker, egentlig. Nei, det er med pensum. Ja. Det er i bokstavlig talt, det er pensum vi skal gjennom dette, og jeg kan ikke skjønne og kjenne meg igjen i da jeg var tenåring, og hvorfor ikke jeg synes for eksempel nyere historie var interessant. Ja, ikke sant. Jeg fikk to i nyere historie. Og så jeg drev meg. Ja. Nei, det er videregående, liksom, det er kanskje ungdomsskole spesielt for å ta fremmedspråk, liksom, altså, det er sånne ting som ingenting er døllere enn å lære seg fransk eller tysk liksom, som tenåring. Mm. Liksom, du sitter der liksom, og gjør seg til på, og særlig fransk, ofte er fransklæren litt sånn der usmakelig sånn type som er litt sånn jålet og litt sånn der høy på seg selv nesten. Ikke alltid selvfølgelig, men liksom, mens førsteklassinger, altså sånn små barn, de elsker lærespråk. Jeg har liksom, sett første, andre, tredjeklassinger lære tysk og fransk, og de er jo helt annen holdning til der. De er kjempegøy, de er ikke flaue, de koser seg. Mens tenninger, de vrir seg i stolen når de prøver å få dem til å si et eller annet, ikke sant? Så det er sånn, jeg tror ikke det er den beste tiden å lære seg sånne ting på, da. Mm. Og, ja. Det er også et sånt poeng at vi er jo stort sett ikke åpne for det, å tenke at det er en tid der det er nyttig å lære noen ting, og en tid der andre ting bør læres, på en måte, at man, at man tenker litt sånn, kanskje litt sånn biologisk også, at noen ting er smart å lære når du er så gammel, mens andre ting kan vi godt vente med, rett og slett. Og vi har jo, skolesystemet er jo liksom basert nå på at man liksom prøver å dytte inn mest mulig av alt på kortest mulig tid, fordi man ikke blir enige om hva som er viktigst, altså, og alle som representerer sitt fagfelt synes jo sitt fag er det viktigste. Altså, barn og unge kan ikke gå ut uten å ha så mye matematikk etter den eller kroppsøving eller liksom, for det, altså, alt er liksom en del av dannelsen, og tar man vekk noe. Det var liksom litt den diskusjonen som kom nå nylig med å ta vekk de fellesfagene i videregående. Det ble en sånn kjempeprotest hos mange, for det er altså, hvordan kan du ta vekk dette faget? Det, altså, man kommer ut og sånn udannet analfabeter. Men det er også sånn, det er et grunnleggende misforstått syn på skolen da, liksom, og viktigheten av skolen. Og kanskje også en sånn, på en måte, liksom, negativt syn på mennesker og hvor mye lærevillighet vi kan ha etter skolen også. Da. Det er jo ikke sånn at man skal ikke være ferdig når man er ferdig med skolen. Målet er jo egentlig å komme ut etter skolen og fortsatt kunne ha en nysgjerrighet og trang til å lære nye ting. Jeg trengte flere år etter videregående for å på en måte bli klar for å studere og sånne ting. Det er fortsatt nå, jeg er kjempeglad for de som har lyst til å gjøre noe annet enn å studere, for jeg synes ikke det er liksom eneste veien til lykken. Men jeg hadde et par år hvor jeg bare jobbet liksom, og spilte musikk og sånne ting som det før igjen, så nå fikk jeg lyst til å gjøre noe sånt da. Og det er liksom, jeg har jo hatt ungdomsskoleelever flere år, liksom, og de er jo forferdelig sånn bekymret for liksom, hvor viktig de her valget å velge videregående er. Da. Og jeg jobber jo her i Bærum, liksom, og det er en del som kjører hardt på skolepress og sånt. Og jeg skjønner jo, det er gode intensjoner og alt der, da, men det blir liksom sånn her, du ser jo at ungene liksom tror at dette er liksom liv og død de står på. Mens voksne vet jo det, at du kan liksom sulle rundt, du kan gjøre noe feil, du kan holde på med noen år, og så vender du liksom hele interesse og finner en ny jobb og så videre. Og det er ikke enden liksom på livet ditt da. Det er nok ikke så mange som sier det. Det er det som er litt sånn problemet også. Og så snakker du ned yrkesfag skikkelig, og det er bare noe dritt, for det er, sånn, det er veldig synd. Men det har vært sånn der, det er noe som har overlevd helt siden, jeg kan huske også sånn at det var ikke noe tema å ta yrkesfag, for det var noe
Det var jo sånn second option. Ja. Og for de som ville ta en snarvei og tjene raske penger, som, ja. Som jobbet som, kanskje jobbet med svette, da. Mm. Det var gjerne relatert med det, og det var i hvert fall sånn her i Bærum, så... Og det er ikke noe sånn, det er sikkert en ressurssterk kommune i det store og hele, men altså jeg følte ikke at jeg liksom var omgitt av ressurssterke ungdommer da jeg liksom gikk på skole i det hele tatt. Det var liksom alltid to rikinger i klassen igjen som skilte seg ut og som hadde jo helt avsindig liv, men resten var jo jobba liksom på skjellen og deltidsjobb etterpå. Det veldig normale folk, da, men det var et yrkesfag. Det var en, jeg tror ikke jeg kjenner noen av dem i min sånn 1982-kretsarbeid som gikk det. Nei, faktisk. Og det er sånn, Oslo har jo et ekstra lavt, altså, det er sånn halvt om i landet yrkesfag studieforberedende, men i Oslo så er det jo områder rundt, så er det jo lavere, færre som tar yrkesfag. Mm. De er liksom flaue for å gå med liksom kjeledress på skolen og en slags type ting, det er liksom alt som har med yrkesfag gjør er litt sånn andre, andre rangs da. Mm. Og altså, det er sprøtt på mange årsaker. Da. En ting er liksom, hvorfor skal man være så vanvittig liksom, fokusert på at alle skal ta høyere utdanning. Der er det jo bare masse folk som studerer i mange år, så får de høy studielån, og så er det mange som sliter med å få jobb med det de egentlig har utdannet seg i. Mm. Og jeg tror det er liksom, minst like meningsfullt for mange av de som jobber med yrkesfag. Mm. Så det i seg selv, altså er det liksom, hvorfor skal noen unger føle seg litt sånn teit fordi de liker å snekkere og har lyst til å gå på snekkerlinja liksom? Det er sånn det skjer, da, at du merker liksom at ungene snakker på en måte «Åh, skal ikke du gå på studieforberedende?» Og det er ikke like bra, da. Jeg tror det var en sånn stille sannhet i at hvis du, altså jeg husker, hvis du var flink med enten språk, matte eller interessert i den, og skolesmart sånn sett, så var det liksom helt gitt at da tar du selvfølgelig den der generelle retningen, så du hadde kommet på BE eller gå inn på universiteten og sånt, fordi eller så var det waste, at liksom, du var flink i matte eller norsk, eller noen av disse fagene her, og så det var bare sånn det var. Jeg kan ikke huske liksom, at det var noen spørsmål rundt her. Det var utrolig trist, da. Det er to ting. Det ene er at det føles litt som en sånn trist historie sånn i Norge, liksom at gitt at vi klarer å bli kvitt stigma, da, men det er jo sånn bare liksom å se ned på yrkesfag, at det har vært så trist, at liksom håndverk og liksom den del, den kunnskapen har blitt sett ned på, som alltid har vært viktig, og som fortsatt er viktig, og noe av det er enda viktigere enn noen gang. Og så kommer alle de akademikerne som midtlivskrise, hvor de skal liksom lære seg håndverk og sånt, da, liksom, hvor det er liksom meningsfull. Etter å ha satt på kontoret og papirer i mange år, da, så er det plutselig håndverk det som er meningen. Da. Apropos når jeg skulle bygge takstoler nylig. Ja. Jeg har jo noen utdanning der jeg ikke ble noen ting. Ikke sant? Og plutselig, og nå har jeg liksom bygget på hus og liksom alt mulig i mange år, og synes det er super interessant egentlig. Man kan ingenting om det. Det er sånn, YouTube hjelper jo på en måte. Men det bunner jo også i et sånt kunnskapssyne, at liksom vi snakker om kunnskap er teoretisk kunnskap, ikke sant? Mm. Kunnskap er tenking. Og så ser vi, så, vi har ikke vært flinke nok til å sette pris på den kunnskapen, den gjør-kunnskapen, den er knowing how-delen. Og det er vi også alt for dårlig til å formidle sånn, i skolen også. At den, for det første at det er kunnskap, at det er viktig kunnskap, og det er kunnskap på samme måte som man kunne si liksom, at Napoleon døde på Sankt Helena, eller noe sånt meningsløst egentlig. Men at du kan kunne ting med kroppen din, ofte er jo det sånn tauskunnskap som ikke du klarer å formidle, men som du kan være som er lynende flink, rett og slett, som håndverker, som kunstner, som idrettsutøver, for så vidt. Altså det er litt sånn Howard Gardner, da, når han snakker om sånn, han snakker om ulike typer intelligens, da, og er jo det kanskje sånn, en sånn teori som er mye kritisert, men ofte gir det liksom mening å snakke om, for eksempel at man har en sånn kinestetisk intelligens, som han snakker om, blant annet, at det også er en form for intelligens, så du kan være jæklig sånn intelligent til å bevege det, for eksempel. Og vi blir imponert av det, altså når vi ser på idrettsutøver, og vi er alt for dårlige til å bli imponert over det når vi ser på rørleggere og sveisere og tømrere og alle som gjør mye bra. Det er ikke noe sånn også at når man ikke er flink til de tingene, jo eldre man blir, jo flauere er det, og at du faktisk ikke evner å gjøre noe som helst. Det er jo sånn, det praktiske? Ja, det praktiske. Det er vits også at min generasjon, at de alltid ringer pappaene sine for å få liksom, fiksa noe. Mm.
mens jeg drar til mamma og pappa for å fikse liksom kabelmodem med deres lett eller sånt, er det eneste jeg kan bidra med, jeg fikser TV-en, fjernkontrollen eller wifi liksom, det er det jeg kan bidra med, men andre veien så er liksom alt av det praktiske og fysiske. Og her er en sann historie fra par dager tilbake, hvor jeg følte meg nesten testosteronnivåene mine droppet ned til null med et par sekunder, og jeg fikk noen sånn blomsterkasser fra Maxbo, og tenkte at det her er jo liksom så IKEA da. Mm. Det her er bare å få veggen opp og inn skruen og bruksanvisningen ligger klar. Men så var det en sånn industriaktig sånn bruksanvisning med bare sånn tre bilder marginalt forklart, og så du måtte med forstørrelsesglass for å se, og da ble jeg så sint først på hele dritten. Jeg vurderte bare å hive liksom rett opp på container så det var siden av det, for jeg visst skjønte ikke hvordan jeg skulle angripe det, for det var jo ikke noe bruk, det var ikke noe sånn forklart for meg hvordan jeg skulle sette det opp. Og så skjønner jeg at dette her var, jeg bare driter, altså jeg er sint på meg selv, at jeg rett og slett bare skjønner hvor evneverket er, og nå kommer snart kona hjem, forventer at disse blomsterkastene står oppe, så for hvor vanskelig er det å sette det opp da. Og det, da var jeg, gikk jeg flere rundt, bare skal jeg ringe noen som faktisk skjønner det her forklart, og så som det sa, så nei, vet du hva, nå må jeg bare prøve å feile, og så bare bite i det, og så ta, gjør, bare fucket opp et par ganger, og så må jeg bare skjønne det. Jeg ser for meg sånn her, typisk sånn tjeneste, hvor du har en sånn gjeng med litt sånn erfarne praktikere, sånn ofte liksom middelalderne eldre menn som sitter, og så ringer det sånn unge, desperate akademikere som har liksom dassene tett, eller liksom lekker, eller liksom du skal sette opp en hylle, da, og så kan du liksom få hjelp da, før du dummer deg ut foran familien. Det... Men det er jo, for det første synes jeg det er liksom viktig at ikke det, altså, det må ikke bli sånn at vi sier at noen typer kunnskap er bedre enn andre, at det er sånn, du skal ikke være flau fordi du ikke klarer å lage, eller henge opp blomsterkasser eller lage en takstol, fordi man kan andre ting, altså alle kan forskjellige ting, det er det man prøver å lære barn i skolen for å sørge for at alle går ut med en viss mestringsfølelse, at du er flink på noe, du er flink på noe annet, det er lov å være forskjellig, ikke sant? Men samtidig så tror jeg også at det er, vi kommer ikke vekk fra et sånn evolusjonsbiologisk sånn perspektiv på, eller på at vi er nok bedre laget for å gjøre enn for å sitte sånn og tenke og rasjonalisere rundt ting. Og når vi da ikke kan gjøre, når liksom, vi ikke får til ting som er liksom, gjøre med kroppen, skape form og omgivelsene våre, da, som er liksom, det vi har utviklet oss til over veldig lang tid, så tror jeg det gjør mer vondt enn å ikke få til liksom, en tenkeprosess, at det er mer frustrerende. Og det er jo også et sånn morsomt fenomen, dette med liksom DIY-filmer på YouTube, da, for eksempel. Det er masse sånn gjør-det-selv-ting med hvordan du kan mekke og lage ting. Det er superpopulært. Ja, helt vilt. Og det treffer noe i oss. Det gjør det. Tror ikke det at det er litt sånn at vi merker at foreldrene, eller altså, det blir veldig fra eget ståsted og sånt, men typer av flere som kjenner seg igjen at det, at man ser hva fedrene kan, eller at de har mye mer håndverker, gjort mye med kanskje mer håndverk, kanskje ting i løpet av livet, og har løst praktiske floker på, som man gjorde på 60, 70, 80-tallet, liksom, uten noe hjelp fra folk, eller at, på, sånn som man gjorde, at man også føler seg litt hjelpesløs når man blir eldre, at man både at jeg føler jeg kan lite om veldig mange ting, i stedet for å kunne mye om liksom de viktigste tingene, så er det sånn, kan litt sånn navn på forskjellige fuglene, men jeg vet ikke hva de gjør, men jeg kan ikke sette opp liksom, jeg kan sette opp IKEA-møbel, men jeg kan ikke liksom lage en grunnmur, eller for, altså, og det kanskje også speiler igjen på at hvordan vi ser oss selv som, hvordan vi kanskje skal være menn da, hvordan, hva ekte menn er, altså er jeg en ekte mann som har drevet med, som sitter bak en datamaskin i 20 år, ja, i Excel, er det liksom, Er det mannen skal gjøre da? Tydeligvis nå så er det jo det, blant annet. Men der er det to ting. Det ene er jo det her, jeg vet ikke hvordan du, sånn at du snakket med Asle Tøyer, så sa han, ja, vi akademikere, så sa han, nei, du har jo ikke gått på universitetet. Og bare liksom, han ble litt sånn overrasket over det. Ja. Men det er jo liksom, jeg gikk ut fra at jeg hadde gått på universitetet. Ja, exakt. Ja. Og jeg vet ikke, liksom, man antar jo mye om folk uansett, liksom, men ja, nettopp, altså, kan man snakke liksom, og sitte og snakke om teoretiske ting, så er man liksom, ja, du har sikkert gått på universitetet. Og så er det litt det at folk antar liksom at det er noe mer, altså sånn er det åpenbart, du ser det på elevene på ungdomsskolen og videregående, at de legger litt mer verdi i liksom teoretisk kunnskap på universitetet versus liksom yrkesfag, men altså det er jo
helt absurd. Hvis vi tenker over det, både fordi at samfunnet nesten, ja, vi er avhengig av alle sammen da, men vi er avhengig av de skussfagene også, og de tjener ofte godt, de har ofte, og hvis du har prøvd å gjøre liksom fysisk arbeid, så er det lettere. Forrige uke så rydda jeg sti opp i skogen liksom, og holdt på en dag og bare slepte greiner og trær. Mm. Det er sånn, det er mange ting å si om det. En er at det er utrolig behagelig, fordi at tankene dine flyter så lett, da, og du tenker egentlig ikke på så mye. Det er en veldig sånn fin aktivitet av den grunnen. Jeg tror liksom, fysisk arbeid er veldig sånn avslappende for hjernen. Da. Mm. Jeg skal ikke romantisere fysisk arbeid for mye. Det er mye dritt der også, det er mye dårlige arbeidsforhold og så videre, men det er liksom å sitte for lenge av det, noe som han der filosofen Hume på 1700-tallet skrev om. Det er litt morsomt. Han er som en av de store klassiske ex-filosofene. Han sa det at han satt hjemme og tenkte på noen filosofiske problemer, og så følte han at verden holdt på å falle fra hverandre, og alt var meningsløst. Og så gikk han ut og spilte noen biljard og drakk øl med kameratene, så var de problemene borte. Mm. Og sånn er det jo liksom, med fysisk arbeid, og liksom henge med folk og komme seg ut av hodet sitt. Da. At det er det man trenger iblant, og det er derfor folk som får midtlivskrise og begynner å stelle i hagen mer eller gjøre sånne ting, for dette er befriende. Da. Mm. Og når alt dette er sånn, så er det jo helt absurd da, at man skal liksom nedvurdere yrkesfag i samfunnet på den måten vi gjør. Ofte, altså, hvis du spør en person, synes du yrkesfag er mindre verdig, så sier de nei, selvfølgelig ikke, men de snakker og oppfører seg som det er. Da. Mm. Og det er liksom motbydelig egentlig. Ja. Også, men det med mannsgreiene, med mannsrollen, er vel også litt, der er jo en annen greie, da, men det burde jo ikke være noe som er sånn, sånn må en mann være. Hvis du føler liksom, du er mann, og jeg føler at jeg lever ikke opp til forventningene hva en mann skal være, så er det liksom, i seg selv litt sånn tåpelig. Altså, jeg er veldig for at du kan være akkurat som du vil som mann, liksom. Og det er ikke noe problem med å være femi, eller være upraktisk, eller være kjempepraktisk, eller hva det skulle være. Altså, kategorien mann og kvinne er ganske store og romslige, burde i alle fall være. Mm. Det er også altså hvis man liksom skulle målt det, gjort noe sånn empirisk på det, så jeg ville liksom tippa at hvis du har sett på mannsrollen i dag, det er litt sånn vår generasjon, du er 82, ja, det er jeg også, han er 83. Ja. Så ville du nok sett veldig mange menn som er liksom mer sammen med barna sine, altså sånn, mer flinkere på familie på en måte, mindre fraværende. Mm. Og det enn på en måte våre foreldre, og det er ikke noe man skal liksom sier negativt. Det er pussig, fordi damene sier at det er veldig sexy og mannlig med menn som bruker tid på familien med barn, for de er så trygge og de er så solide. Og jeg sa noe som dame holdt på å klikke på meg, og jeg var dønn ærlig, og det er vel akkurat det han der Andresen sa også, og jeg bare sånn, det var bare sånn, jeg greier ikke å fjerne meg fra, men jeg har også gått trillet masse tur med barnevogn, sånn, men jeg synes fortsatt, det er et eller annet sånn der menn som triller barnevogn. Jeg vet ikke hva det er, men det er et eller annet sånn der, jeg tenker alltid over det hver gang jeg ser det. Og det er jo det mest naturlige ting den dag i dag i 2021. Og jeg tenkte ikke over det selv, men det er et eller annet sånn, det er et eller annet med den mannen som går og triller på den barnevognen, så jeg bare sånn, synes det fortsatt er pussy. Og det, altså, da ble hun dritsummet, for så, hva er det, gammeldags, er du helt, altså da, jeg bare var helt, altså, bare, helt ærlig. Og jeg vet ikke, jeg må bare si det. Jo, men det er, jo, altså det er forskjell på å si og være ærlig på hvordan det føles, og liksom, jeg ser hva du mener, det er jo, men det er forskjell på å si at det føles rart å si at du støtter den følelsen. Altså, jeg har jo masse følelser og ting jeg tenker som jeg ikke på en måte synes er spesielt bra, men å være ærlig på det da, og si at dette føles rart, er jo ikke det samme som å si at jeg mener at dette er riktig. Det er ikke en normativ uttalelse. Nei, altså, men det var ærlig på så mye sin liksom, mer guffende liksom, innfall iblant. Altså, det jeg husker jeg hørte en Invisibilia podcast episode for et par år siden, hvor det var sånn, et av temaet var at det var en person som fantaserte om å drepe en annen person med kniv, og ble utrolig satt ut av det. Og det kan godt være at hun hadde ekstremt intense drapsfantasier, som på en måte var ordentlig urovekkende, men hvis man skal være sånn ærlig med seg selv, så har man jo liksom, litt sånn merkelige ideer iblant. Sånn. Ja, men altså, det kan jeg skrive det på, altså, men det er jo en grunn til at vi ikke sier alt vi tenker på. Det er jo, da hadde jo ikke samfunnet vært mulig å... Det finnes psykiske lidelser der folk gjør det på en måte, og det er jo ikke, da funker man jo ikke, rett og slett. Ikke sant? Det er også sånne syke ting som sånn, hva om jeg hadde gjort dette nå. Altså, det tror jeg bare gjør nesten hele tiden, liksom, sånn, på de drøyeste tingene, for liksom, det er bare morsomt å spille det ut. Men det er jo, men å si alt man har av huet av sånne ting, da hadde jo ikke, det er jo litt det merkelige rollen av å være menneske, er jo det der med å holde igjen. Hva er det omgivelsene vil høre, og hva er akseptabelt da? For hvis du er
100% ærlig, så hadde jo ikke det her greiene her funket så veldig bra. Nei. Men det liksom, det bare man snakker om en balansegang da, fordi at du kan ikke si alt, og du kan ikke si ingenting. Det liksom de fleste mannskulturen, sånn frem til vår generasjon, kanskje litt generasjon før, var jo liksom å si lite. Jeg vet ikke hvor gammel den er da igjen, da, men liksom, og du ikke si alt, ikke si ingenting, men finne en slags balanse, og hvis man er usikker på hvor man er, så må man eksperimentere litt da. Og liksom, det er det som er gøy med sånn podcastformat, det er liksom at det, det er en plass hvor man føler at kan liksom teste ut og si ting og se hva som skjer. Altså, først og fremst for meg selv, hvordan reagerer jeg på det jeg sier selv? Altså, kan jeg liksom høre på hva Paul synes og hva andre synes? Og så er det litt sånn, åja, det var jo skikkelig teit sagt. Ja, da var ikke gjør det mer. Det er mye humor også som er basert på det, da. Sånn der mørk humor. Sånn, vi kjører bil liksom, med kona, altså, og liksom, vi kjører forbi en gammel dame, og jeg sier, liksom, ta om med døra. Liksom, eller, liksom, liksom, så er det liksom, det samme, det er det innfallet. Liksom, som, det er sånn, smiler litt på den følelsen, hva om vi bare liksom, tatt åpne døra, liksom, virkelig felt liksom, i 40 km i timen, bare for å se hva som skjedde. For det er en liten sånn, tanke som har den, som, og som spiller den ut da, som en spøk, og mye humor er jo sånn, så vet du jo på en måte når du går over grenser sånn, sosialt sett på responsen da, fra folk. Det er ikke det de snakker om, at sånne gamle rune, man finner sånne forhistoriske ting, sånne skrifter sånne i huler og sånt, og sånne der, så gjør man så utrolig mye mening i alt av funn, da, og prøver å finne ut hva var intensjonen, og hva de prøver å si med runen, sånn. Så er det ikke kanskje noen som bare slapper av liksom, og lager noen greier da, med et eller annet, som, for, et eller annet som gir noen skrift i, at det bare er noe trivielt, da, at man hele tiden tillegger det en større mening av sånne store forhistoriske funn, at alt, ingenting er trivielt, men det må jo ligge i oss flere årtusener tilbake at vi bare har det gøy og finner på morsomme ting og med hverandre. Ja, det har jeg tenkt mye på. Det er litt mer sånn at det føles litt sånn Larssons skala verden ut, men på en måte humor har vi jo alltid hatt, eller hatt fryktelig lenge, liksom, i hvert fall. Og man må jo ha drevet sånn og spøkt via liksom, bilder og sånne ting, og bare liksom, tegnet ting liksom, bare for kødd også. For det er jo helt tydelig. Trollet nabohula, liksom, på sin. Ja. Og, liksom, og det er jo sånn, man liksom, finner sånne kjente figurer, sånne der Venus-figurer, eller sånne damer som er kuttet ut, sånn, som har liksom, vært, man tolket til hver, sånn denne ideelle kvinnekroppen, eller sånn fruktbarhetssymbol og sånne ting. Så er det liksom, men hva om det bare var liksom noen som var skikkelig liksom, kåt på nabodama på en måte? Og det var alt. Liksom, men, og det kan man jo ikke vite. Nei, altså, sånn, hvis du drar på en sånn turistforeninghytte eller liksom en sånn her leirhytte, så ser du, liksom, når du ligger i senga, så ser du opp på overkøya, så ser du liksom alt mulig sånn kødd som folk har skrevet. Altså, jeg håper ikke, liksom, eller det har vært morsomt da, hvis sånn fremtidens historiker liksom forsøker å forstå intensjonen bak dette her. Og det er jo sånn generelt med historien, at man prøver liksom å forstå forhistorien, liksom lese bøker og skjønne hva ville egentlig denne personen, og hvorfor skjedde dette her, og hva var meningen, hva var poenget. Men så hvis du tenker over hvordan vi forstår nåtiden, altså jeg opplevde liksom siste året i USA med valg og all galskapen der, altså folk skjønner jo ikke sin egen samtid. Altså hvordan skal man da forvente at liksom å lese historie og forske på historien, skal man forstå fortiden? Altså man kan forstå, man forklarer og klarer å gjøre mye, men ideen om at man skal forstå det, underkjenner jo det at det faktisk er utrolig mye sprøyt som foregår liksom tilfeldigheter og uflaks og sånne ting. Da. Og det er mye med hvem som tolker også. Da. Jeg snakket med en episode som vi spilte inn, som ikke vi har lagt ut enda, og så snakket med kona mi, Camilla, som var med som vikar for Lars. Da. Og så snakket vi om bare tilfeldig som liksom, et sånt funn av en, sånn, den eldste sånn, tekstile tråden da, som er funnet, som er sånn mellom 30 og 50 000 år gammel, og som er farget inn med ulike fargestoffer og tvinnet på en viss måte, og som ordentlig tråd. Og så har det liksom blitt tolket til av de som har funnet den, da, eller arkeologene, til å være noe sånn veldig sånn funksjonelt. Også hun da, som Camille, som er en liksom, klesdesigner, egentlig, og jobber med liksom, altså, hvorfor vi gjør sånne estetiske ting, som liksom øyeblikkelig tenker at her er det jo noen som på en måte, her er det sånn en estetisk ting, dette her kan, altså, kan godt være at dette er bare for pynt, bare fordi det er fint, altså de har tatt seg jobben med å finne fargestoffer og farge det inn på ulike måter og liksom eksperimentert med det. Også, og av de som har funnet det, så er det sånn, så jeg tolker det til kanskje hva en sånn bærereim eller noe sånt ting, men det er noe med at
Men det eksempelet viser sånn at hun ville tolke det funnet og hva funksjonen til denne tingen var på en helt annen måte enn arkeologen gjør. Fordi hun har en helt annen kunnskap, et helt annet forhold til det å skape noe som noe estetisk, da, og noe som kanskje du har kun for estetikken, fordi du synes det fint, og som ikke har så mye funksjon i det hele tatt. Og det også sånn, altså tolkningen av historien da, det har veldig mye å si hvem som tolker, og hvilken kunnskap de sitter på, og det helt tydelig. De som var interessert i å formidle ting, og det var jo de som var morsomme, eller historiefortellere, og skalder, og, det, og dikter, og sånt liksom. Og det var det der med, jeg skal si, hvis humor må eksistere med menneskearten, så lenge vi kan tenke oss, og da altså, det var noen laveste form for humor, det er jo å være morsom på andres bekostning, og det er jo sånn, det må jo være veldig nærliggende liksom, hvis du skal gjøre en tegning, at du liksom, gjør narr av den feiteste personen i leieren, eller et eller annet sånn, som alt, noe som alt man har gjort narr av på et eller annet vis da. Så det er jo sånn, mer sannsynlig at det ligger på det nivået av de tingene vi finner, at vi finner den glupeste, smarteste i på hele kontinentet der som har skrevet ned noen ordentlig filosofiske tanker. Ja, det er sånn det er helt sant, det er veldig sånn godt poeng. Det er en sånn overvurdering av bevismaterialet. Ja, egentlig, ja. Jeg synes det artige med historien er liksom å, vi snakket om det i en episode om russisk revolusjon, altså det gøye med historien, litt det å bli obs på hvor utrolig tilfeldig ting er, da, hvor mye rart, sånn, mye skjer nettopp ikke med noen intensjon og klar idé om hva som skal skje, og det er liksom så mye merkelig som forårsaker det som i dag er den store historien, sånn, hvordan den russiske revolusjonen skjedde, det var, hvilke små hendelser der som på en måte hadde ikke Lenin sluppet gjennom den der ene politisperringen liksom den kvelden hvor han skulle snike seg inn, altså sånne. Tenk, som, hva hadde historien vært uten det? Da? Og det er en veldig sånn, kontrafaktisk historie som på en måte egentlig ikke leder oss noe sted, men det forteller oss i alle fall at det er veldig vanskelig å planlegge, det er veldig vanskelig liksom, å si hvem som har mest betydning. Kanskje liksom, en som tror veldig stort om seg selv og det han gjør, ender opp med å ha lite innflytelse, mens andre folk som ikke er like høy på seg selv, er de som faktisk liksom preger historien. Da. Mm. Og det er en sånn historie burde fungere som en slags jekke ned folk litt, og få oss til å innse at vi kan både ikke kontrollere ting så godt som vi håper og tror, og at den er litt åpnere også enn vi egentlig tror. Da. Mm. Jeg tenker bare ta den hendelsen som kanskje har forandret moderne tid aller mest, det er jo det bare drapet på Franz Ferdinand, og tilfeldigheten rundt det. Jeg husker bare hørte Dan Carlin forklarte bak, hvor tilfeldig det var at den bilen tok disse omveiene, og de her serbiske studentene som skulle gjøre attentat, at de stilte seg på feil sted, og så var det den ene som bare ikke innså at oppdraget, at det var mislykket hele greia, så ble han bare stående igjen til Franz Ferdinand kom tilbake i den veien de ikke helst skulle kjøre, inn i en blindgate, og bilen bestående på tvers i den blindgaten vi skal rygge frem og tilbake, og altså, alt bare er sånn, det er så, hadde du skrevet et filmmanus på det, så hadde du liksom sikkert sagt noe sånt, dette her er helt usannsynlig, dette her ville aldri skjedd, ikke sant, dette her, ingen er så dumme og har så flaks. Så det er jo, det er rart hvordan sånne, å høre sånne ting, hvordan det utløser de største tingene. Jeg tror også vi tror på en mye sånn større grad av sånn systematikk og kontroll i hverdagen og historien og hvordan verden utspiller seg på. Og det er eksempler på lite som, altså, hvor kontroll det egentlig er, og hvor tilfeldig. Det er litt sånn sommerfugleffekten, føler jeg. Sånn type, masse misforståelse i folkemengden der, og så er det sånn første verdenskrig. Det er resultatet. Og så får du andre verdenskrig, så er det sånn baller på seg. Jeg elsker sommerfugleffekten, og jeg tenker på den, fordi at jeg har gjort det til en sånn, det er mine nyere sånne leveregler nå, at sommerfugleffekten kan kikke inn i en eller annen gang i fremtiden, bare at jeg gjør den lille tingen her, så kan det liksom, hva heter det, sånn kaskade av hendelser som kommer etterpå. Ja. Jeg tenker spesielt på YouTube, at jeg går alltid inn og liker en gammel video, tilfelle det setter i gang en eller annen sommerfugleffekt ut i Asia eller et eller annet sånt, eller så det, jeg tror ingenting er forgjeves da, spesielt ikke den der digitale verden hvor liksom algoritmen også så er bare sånn der greier som lever der ute som på en måte bare, hvor jeg tipper også er ganske mange sånn sommerfugleffekter, men sosialt også, bare sånn bekjennskaper, ting, hvordan, hva du har sagt i et sosialt lag, hvordan folk oppfatter deg, sånn, de tingene der akkumulerer opp til å bli
større ting. Det er superspennende, men du har liksom aldri kontroll på om det virker positivt. Nei. Det er liksom bare en eller annen effekt som forsterker seg og blir til noe større. Men ja. Liksom, så får du bare gjøre ditt beste, som er en annen fin leveregel. Men det er det som er liksom problemet med, som vi er så gode til å tenke gjennom alt vi driver med, og liksom, som regel så tenker vi oss inn i liksom, maler oss inn et hjørne, da, og liksom, som best sånn karakterisert med liksom, spørsmål om hva meningen med livet, eller meningen med at hvorfor gjør jeg dette? Og litt av, det er jo, vi skjønner jo sjelden hva konsekvensen av våre handlinger er, da. Og som du sier, det er masse sånn småtteri vi kan gjøre som ender opp med å bli liksom, kanskje liksom det øyeblikket som virker fullstendig meningsløst, er liksom det største øyeblikket i livet ditt, da. Hvor du forandrer mest menneskers liv. Og liksom, men antageligvis vil du aldri vite det. Og veldig mye av det du gjør i livet som på en måte virkelig hadde betydning, for du ikke engang vite at det hadde betydning. Så liksom, en sånn type holdning er jo veldig sånn befriende, for at du man må liksom ikke strebe etter å føle seg så jækla viktig hele tiden. Da. Og det henger litt sammen med sånn type å akseptere ting litt som de er, fordi at da kan man faktisk bli bedre til å gjøre det som trengs da, og forandre ting. Så ofte sier jo folk at sånn stoiske tanker om å liksom akseptere virkeligheten og liksom ja, sånn aksept, det høres litt som ut som verden er super ok. Det er det ikke, men det er poenget bare at akkurat her nå så får du ikke gjort noe med dette, så hvis du vil forandre verden så kan du ta deg litt mer tid og ikke stresse med dette øyeblikket, for dette øyeblikket får du ikke gjort en dritt med. Og det er sånn misforståelse kanskje da, som folk har med sånn stoisk tenking og den slags, at poenget er ikke at du skal akseptere alt i verden, men akkurat nå så ta det litt med ro, og så blir det antageligvis bedre i morgen, eller du har mer energi til overs for å gjøre noe mer fornuftig enn akkurat sitte her og slå i rattet på bilen og forbanne alle dine medsjåfører. Nei, det synes jeg, det er en veldig god leveregel, synes jeg. Det er spesielt det der det nyhetskonsumet vi har med at vi tar inn over oss så mye informasjon som vi ikke får gjort noe med. Altså det er sånn til sånn sykelig preg at vi går inn sånn, jeg har vært der selv mange ganger og tar meg selv i det, at liksom, nå er jeg inn på VG for fjerde gang, da, hva er det jeg driver med? Liksom. Det er bare sånn, en sånn automatisk loop når du kommer med skjermtid og sånn, så er det sånn, Og det å kutte i nyhetskonsumer har jo vært en sånn forsøk fra meg på å få klarere hodet, da, at jeg trenger ikke all informasjon. Og det er liksom som Taleb sier også, han prøver å lese lite nyheter annet, fra portaler og forsider og sånt, fordi på en merkelig måte så kommer de store nyhetene og de viktige tingene til deg på en eller annen måte. Enten sosialt eller via diverse filtre, da. Ja, det er jo, du hører på en måte at alle medier, liksom Washington Post sier noe sånt som democracy dies in darkness, og det er selvfølgelig noe sant i det at du må på en måte ha noen sånn folk som passer på, da, som kan liksom grave litt i dritten og finne korrupsjon og sånne ting, men det er ikke det mestparten av mediene gjør, da, sånn at når Trump gikk av som president og de store nyhetskanalene fikk liksom et stup da, i seertall, så, liksom, så kan man liksom omtaler det som en sånn demokratiets krise, men altså kanskje liksom de er en del av det problemet i den forstand at liksom, så mye oppmerksomheten vår tas opp av feil ting, da, og vi må ha medier helt sikkert, men kanskje ikke så mye og så intenst som vi har nå. Og liksom, vi kan ikke gjøre det til en sånn greie at enten så er det for medier og for demokrati, eller så er det mot medier og mot demokrati. Altså kanskje liksom vi har en helt annen posisjon som faktisk er litt mindre medier og mer demokrati. Altså det er flere løsninger enn de to. Og, så jeg er helt enig, altså i fjoråret, som sitter i USA uten arbeidstillatelse og henger hjemme. Altså, jeg måtte definitivt passe at jeg ikke sitter og leste for mye nyheter på nett, fordi at det er bare sånn, du føler deg skikkelig sånn rotten innvendig etter for mange timer der. Altså. Men det er som du sier, det er kjempelett å bare bli sittende, det er fristende. Merkelig nok så er det fristende. Men kanskje litt fristende på samme måte som å spise en stor, svær, saftig kanelbolle. Men det er det vel antageligvis rent sånn fysiologisk, og så er det en sånn dopaminrespons, altså det er en forventningsdriv da, som driver det, sånn hele tiden leter etter nyhet, hva er det siste nye. Og, så det er ikke det å få nyheten, det er ikke det å få den gode belønningen, eller donuten, eller hva det er, som det er alt der. Det er forventninger om å finne en ny ting, en ny spennende ting å lese. Og det er jo bare en avhengighet, det er bare en hijacking av en naturlig mekanisme som vi har, som fører til avhengighet. Da. Og da er vi ikke inne på sosiale medier engang heller, for der er du mye mer inkludert selv, med egne stakes. Ja, det er det jo, men det er nok mye av de samme sånn grunnmekanismene. Og sånn helsemessig så er det jo ikke liksom noe tvil om, altså der kan du argumentere liksom lett for at det er ikke bra for deg å se for mye på nyheter. Fordi altså det stresset som du får da, altså den fysiologiske responsen,
den vet vi ganske mye om hvor negativ den over tid. Mm. Så man burde liksom holde sig eller ha litt brems på da egentlig. Mm. Jeg hadde et bra eksempel der på en kollega, det var når jeg tror det var det Kaplen eller Jensen som skulle få dommen sin, det var i den referen, det var jævla media cirkuset der da. Mm. Da var det jo livestreaming på VG eller noe sånt. Da var det i hvert fall en eller to kollegaer som var helt sånn obsesst på når det tidspunktet var og logget seg inn og skulle det som en idrettskamp, da skulle få med seg dette her, skulle konsumere selve dommen, og det var spenning, altså det var så knyttet det her til, jeg er så spent på hva som skjer, det er så utrolig, at dette her er en, akkurat som det er en slags mediehistorie, altså jeg vet ikke, men det er jo et eksempel på noe som du ikke kan bruke til noe heller, i tillegg til på toppen av det hele. Men det er liksom det her med, altså att göra då liksom den slags typen liksom vi är glada för att vi har ett rättssystem, vi är glada för att vi har liksom demokratiska institutioner och diverse sånt ting, men att koble det upp mot underhållning är liksom lite sån kippt för att man brukar det till fel ting då. Det är sån som sa när på till 90-talet var sån Anita Hill, en dame som anklagade, jag tror det var Clarence Thomas eller någon amerikansk domare för liksom för sexuella övergrepp, och så var det en sån jättestor høring på TV, og det er den første som ble sendt nesten konstant på TV, og så, hvordan folk ble, plutselig så ble da det som tidligere var, altså folk ville ledde deg hvis du sa at dette var underholdning, altså hvis du fortalte bestfaren din at du satt og kikket på en rettssak, liksom, livestreaming, så ville han lurt på hvem, har du ikke noe bedre å gjøre? Mm. Sånn at det, og så, tillegg da, så skaper det en slags idé om at du kan noe da, sånn Dunning-Kruger-effekten der, liksom det å sitte og høre på en rettssak i mange timer, eller høre på en 20 timers lang podcast om en eller annen rettssak, du får liksom følelse at du har peiling da, og antageligvis så er det liksom ganske mye bare sånn liksom peiling. Men så blir du liksom så jækla skråsikker da, på ting, og så begynner man å snakke om dette som du har en sånn mening som alle burde høre. Altså, og så får du forsterket det kanskje da med sosiale medier, hvor du kan liksom spy ut alle de meningene dine. Sånn making a murder og sånt, og avsindig hvor mange timer man konsumerer der i et drap man aldri sannsynlig ville hørt om hvis det ikke hadde vært noen smarte serieskapere der som, det er jo det er sånn, ja, det skal jo ikke, det er en drapsak, og alle drapsaker er jo tragiske i seg selv, men det er sånn, det blir til at du overinvesterer, rett og slett. Men det er jo liksom, altså det er vanskelig, for det er jo bra også. Jeg var veldig glad i den podcasten som heter In the Dark, og de var sånn kjempegrave journalistikk, litt sånn a la Serial da, og så, og igjen så blir det litt sånn, det er noe sånn tittergreie, det er liksom det å få masse sånn intime bekjennelser og detaljer som på en måte er selvfølgelig fristende, og kanskje man burde holde seg for god for det, men den som In the Dark var jo på en måte veldig fin, for de går skikkelig inn i detaljer, og liksom og endrer jo på tidligere rettsdommer, og liksom de får systemet til å liksom innse at vi behandler en del mennesker ganske urettferdig, så de er jo med på å faktisk liksom endre rutinen i rettssystemet. Så det er jo selvfølgelig, det er jo noe, det er definitivt en viktig plass for journalister i samfunnet, men kanskje ikke burde være så underholdende da. Altså den underholdningsbiten gjør at man liksom går etter hva som helst da, fordi at det selger. Mm. Det er jo bare kapitalismen. Altså, problemet er, det øyeblikket du må konkurrere, ikke sant, med de ulike kanalene må konkurrere, så konkurrerer man jo på underholdning også i salg av nyhetssaker. Mm. Altså det er sikkert et argument for å ha en statskanal sånn, uten reklame. Men det blir en del av det, for det vi trekkes bare, hvis ikke vi er bevisste, trekkes imot det som er mest underholdende, altså med mest tjepau og store fonter og farger og halvveis overskrifter som er clickbait. Men det er jo ikke, må ikke glemme også at VG og Dagens Næringsliv har jo gjort flere sånne enorme sånne Excel-avsløringer som man har tatt månedsvis å jobbe med, som jo da kan man også. Og hvis de da sier at nei, vi bruker underholdningspengene på å gi lønn til disse journalistene som jobber undercover i 3-4 måneder for å få fram dette stoffet, så må det vel være verdt det. Og akkurat det argumentet er jo vanskelig å si noe på, da, at kanskje... Ja, altså de hadde jo annonsinntekten før, da, som var det de finansierte disse jobbene med, og nå er det underholdningsnyhetene. Mm. Så jo, de har på en måte funnet en ny måte å finansiere jobben sin på. Da. Det er sånn, men det kan være at da blir plutselig liksom...
totaleffekten av nyheten likevel liksom føles mer negativ enn positiv? Ja, det føles ut som prisen på en måte, hva man kan si på engelsk, dumbing down of society, at det som prisen du betaler. Ok, vi gjør samfunnet til en gjeng med idioter, men vi blir avslørt disse, ikke sant? Det sånn, jeg synes det høres ut som en alt for stor pris å betale. Men, ja, sånn, hvis du bare ser disse fem klippene med Chartersveien, så kan vi gi deg ordentlig gravenskjortestikk. Det er jo det, er det som er transaksjonen. Det er sånn jeg opplever norske nyheter, men jeg holder meg ganske unna nyheter. Da. Ja, du greier det. Ja, for det meste. Jeg takler ikke, jeg takler nesten ikke Dagsrevyen heller lenger, det faktisk. Så, men jeg kikker innom nrk.no innimellom. Det er stort sett det. Og Reddit, da, som derfor er liksom internasjonale ting. Hvis det er skjedd noe viktig internasjonalt, så dukker det opp der. Men der kommer det fint pakket inn i mye annet morsomt, da. Koselige ting. Kattevideoer og sånn. Da, da går det fint. Ja, nei, jeg er ikke i Reddit-verden, ikke. Jeg har vært inne i noen gang, altså. Men det, nei, det er, har du oppdaget Reddit? Jeg vet jo hva det er, men jeg tror ikke jeg har liksom, turt å gå inn på det. Det er litt sånn ekvivalenten til, nei, jeg kan ikke si golf. Jeg, liksom, det er noen ting som tar, jeg vet, kommer til å ta veldig mye tid hvis jeg blir glad i det. Ja, men det er sånn er det jo med, jeg bruker ikke Reddit heller, men altså, liksom, jeg tenker på fjellklatring på samme måte. Altså, jeg har helt sikkert blitt glad i å klatre, men det er bare sånn, ja, man må jo prioritere litt, og det bare føles som, ja, du tar det valget da, og ikke... Reddit bruker jeg ikke, og ikke fjellklatring heller. Ja. Jeg tenkte på det i dag, jeg så høytrykkspilte en stol hjemme, og på Reddit så er det en sånn subreddit som heter Power Washing Porn. Da. Det er bare filmer av folk som høytrykkspiler ting, og så er det bare utrolig behagelige, sånn ordentlig skittende ting som blir bare høytrykkspiler. Er det sånn manneversjon av viskevideoene? Ja, kanskje. Mannlig ASMR, eller hva er det for noe? Det er veldig, ja. Men, nei, du blir ikke akkurat helt sånn tent av det, men det er sånn... Det er sikkert en liten undergruppe som blir det, men... Det er sikkert noen som blir det, ja. Men det er veldig behagelig, så er det ikke når du ser ting bli rent. Men, og en god høytrykkspiller. Jeg vet ikke, altså, kan jeg gå ut og, liksom, kanskje kona din, liksom, kan ikke heller gå ut og gjøre det selv, da? Ja, det var jeg ute, jeg gjorde det i dag. Jeg høytrykkspillet med min nye... Og hvis du bor i en leilighet sånn høyt opp i blokken, kanskje, så er det ikke noe høytrykkspillet? Nei, det er sant. I gamle dager så var det da, skulle du ha en lekker dame til liksom, ta, liksom ligge over panser og vaske bilen. Det var liksom gamle med metaforen, men nå er det høytrykkspilleren som har tatt over. Ja. Med politisk korrekt, da. Ja, det er vel egentlig det. Helst. Ja. Men det er jo liksom manne, ja, det er liksom apropos sånn manneting, det er jo et poeng det som du nevnte i sted, som det er mange ting som våre foreldre kunne gjøre, som vi ikke lenger kan gjøre. Så før kunne man koble litt elektrisitet selv, og man kunne liksom fikse litt på røret selv, og ting, du kunne fikse på bilen, for den var ikke så avansert, ikke sant? Altså, ting var mer mekanisk og litt mindre elektronisk. Og, da var det ikke lov engang da. Ja, hei, nå er det liksom faktisk lov mot det, vi blir hindret å gjøre masse ting. Jeg er ganske sikker på at jeg skulle klart å sette opp en del sånn sterk strøm etter standard hjemme. Famous last words. Ja. Jo, men jeg har jo fått med jeg har jobbet liksom sånn som jeg har jobbet liksom sånn som vaktmester på SI på en måte ved siden av studiene sånn, men jeg har fått noen sånne karameller når jeg glemte å ta sikringer for eksempel. Det er deilig. Ja. Det er litt skummelt når du liksom står i toppen av en stige og liksom fikser en lampe og så. Jo, men det er jo et poeng at det er mange muligheter som vi på en måte blir fratatt også. Altså, jeg tør jo ikke åpne panser på bilen og begynne å rote rundt oppi det nå, for det er liksom med forsikringer og elektronikken som er der og sånne ting, men det, sånn var det jo ikke før. Det kunne jo faktisk gjøre, så det har mistet mange muligheter også. Jeg har dyrket det å skifte dekk på bilen min, fordi jeg har jo fortsatt en 2006 Hyundai Getz, en sånn liten fis av en som jeg har hatt i jeg tror i snart 8 år, og den har ikke gått 100.000 en gang, så jeg bruker nesten ikke bilen, så jeg har liksom ikke fått, så jeg tenker alltid når vinteren kommer, denne bilen her, siste sesongen jeg skal ha den, da, så får vi bytte ut med familievennlig bil, og så bare, gidder jeg ikke å bruke penger på en bil som skal stå og tappe seg i garasjen da. Nei. Men det er sånn, da var det en nabo som sa, du kan bare kjøre bort på dekksenteret her, så får du jo bytte av dekken din for 400 kroner, så sa jeg, men dette her er jo min kvalitetstid, og det var ikke ironisk engang, for da har jeg på Bokpodden, som er den første norske podcasten jeg oppdaget. Så hører jeg alltid på det, av en grunn, så er det, liksom det ritualet da. Og så blir jeg møkkete på hendene, og jeg må liksom løfte i dekken og inn og ut av boden. Det er litt sånn,
ikke pytonarbeid, men som det er liksom strevsomt, og så er det bare den der at du gjør det selv. Mm. Og så på med dekka, og så er det bare, altså, for, ja, for å være enda mer klisjé enn jeg var i sted, så føler man litt mer mann i det jeg er ferdig med det. At dette her fikser seg, jeg trengte ikke andre sin hjelp, og dette her nå ordnet, dette her gjorde du bra, Wolfgang. Du jobba. Ja, men det jeg også har det på samme måte, jeg nekter å la andre skifte dekka mine, det gjør jeg helt selv. Men for den der følelsen av liksom, å være mann, det er mulig at det egentlig bare er, sånn, det er bare en mestringsfølelse. Sikkert. Altså, og det er jo et sånn viktig poeng da, med veldig mye av det praktiske, den praktiske kunnskapen, det er at du får øyeblikkelige resultater. Når du sitter, hvis du sitter og driver med tankevirksomhet i hodet, enten du skal være historie eller matematikk eller sånn, samfunnsproblem eller sånne ting, så opplever du ikke at liksom, du gjør noe, så får du et resultat, og nå er du ferdig, nå ser du liksom, men det gjør du i veldig mye av de praktiske tingene. Altså, når oppgaven din er å skifte dekk, så kan du liksom klappe deg på skuldra og si job well done når du er ferdig. Altså, og det er ingen tvil om at du er ferdig. Og det er ingen tvil om du har lykkes eller ikke. Altså, yes. Og det er liksom, det er en sånn viktig følelse, og den forsvinner ofte, og sånn som i skolen også, altså hvordan vi lærer bort ting, i stedet for, altså, ting er liksom ikke, du sitter med matteboka, og så er det, nå har du 45 minutter, så skal du løse et visst antall oppgaver, det er ikke noe sånn, det er ikke noe slutt, neste time skal du fortsette der du slapp, og den er sånn, ja, vi mister den følelsen av å få en oppgave, bli ferdig, det er liksom derfor man også i matematikken burde bygd noe, eller gjort noe, gjort et prosjekt, og lært matematikken gjennom det. Men vi er jo jevnaldre. Hvor stor forskjell er det på barne- og ungdomsskolen og kontra da vi gikk der? Det er jo ikke så mye forskjell. Altså, det er mye, skal jeg si. Vi var jo rett før reform 97 og 94 hadde gjerne der, liksom akkurat så vi var ferdige med ungdomsskolen. Men forskjellen er jo jeg tror det er at forskjellen er liksom samfunns sånn forventninger til skolen, da. Og det endrer på hva skolen er for noe. Hvis skolen er en av mange ting du gjør i livet, du, altså som barn, da, hvis du leker en del, det er også noe vi kan snakke om med liksom, frilek og liksom, hva barna gjør på fritiden. Da. For liksom, nå er det noen som vil ha det til at skolen eter all tid til barna, liksom, de sånn, dommedagsomtente som sånn, skolen tar alt i barnelivet. Det gjør den ikke helt, men den tar nok mer tid nå enn før med sånn lekser og fokus. Og så er det viktigste at liksom, det er mer snakk om nå at alle må, for før så var det sånn, fullførte du bare ungdomsskole, så var det på en måte ikke helt sånn unormalt. Det var ganske mange som gjorde det, og det var yrkesmuligheter. Nå er det jo på en måte sånn at du må ha en eller annen grad for i alle fall fullført videregående, men helst en bachelorgrad eller mastergrad for å få jobb. Ofte så er det sånn at du sorteres liksom etter sånn, hva du har når du skal søke jobb. Og det, jeg tror nok noen arbeidsplasser klarer faktisk å se personer, ikke bare deres bakgrunn, men det er dessverre sånn at mange liksom legger mye vekt på de formelle kvalifikasjonene man har. Da. Og sånn at det gjør jo på en måte at skole er viktigere enn før på den måten, og det føles som liksom alle igjen så snakker mange voksne som om vi er glad i det uansett, ikke sant? Og karakteren er ikke alt, og særlig ungdomsskolen, det er ikke så farlig der. Men ungene føler jo, de kjenner, indirekt så kommuniserer vi veldig det at dette er liksom litt liv og død. Da. Og da blir det en helt annen sånn, liksom, eksistensiell greie da, å gå på skolen. Sånn at jeg tror på en måte, hvis jeg skulle liksom ønske en ting som jeg skulle gjerne sett endret i skolen, så er det ikke at vi må gå mindre på skolen eller lære, ha færre fag eller sånt. Det er bare mer det at vi kunne liksom ta litt med ro da. Hvis det er en barn som ikke likte noe eller sleit med noe, så ble ikke det liksom så utrolig panisk da. Jeg tror før så var man litt mer i stand til liksom, la tida gå, altså, det var klassisk at de som var lærere på barneskolen, altså, nå var det jo litt sånn skal helst lære i alle fall alle bokstavene før jul da. Og liksom, man begynner ganske fort å sette inn tiltak hvis barna ikke lærer seg lese tidlig. Mens før så var det mer sånn nei, lærer seg lese første og andre klasse mest, og så er det noen som kommer senere. Og så det var helt tydelig at man strammer litt inn da på hva som er greie avvik, og det skaper nok en del stress for mange. Så jeg tror ikke liksom alt skolehverdagen er nok på noen siden en måte bedre. Vi har blitt flinkere til liksom, vi jobber med mobbing og flinkere til en del ting, men jeg tror likevel at elevene føler liksom at dette betyr mer nå enn før da. Og det er litt sånn kjipt da, å legge mer press. Jeg synes ikke barn skal være stresset egentlig. Jeg synes barn skal få slippe det. Og det, ja. Det, er godt, det går jo inflasjon i utdanning også. Det er jo det som har skjedd der. Men jeg har også inntrykk, eller mitt inntrykk er på en måte at
det mulig bare er fordi jeg blitt voksen, men på en måte at, at ungdom nå mer voksne, mitt inntrykk, mm. enn når vi gikk på ungdomsskolen. Jeg føler også det. Ja, og de studentene som jeg får liksom, på min jobb, da, så når de kommer liksom, rett fra videregående, synes jeg, jeg kan ikke skjønne, jeg var ikke i nærheten av så moden som det, som det de er. Mm. Og det altså, kan man liksom sikkert lett tenke at det fint, men jeg blir litt sånn bekymret for at liksom, de blir litt for voksne for tidlig, og at, at noe av det henger sammen med at man tar skolen for seriøst. Mm. Men det, det interessant, fordi jeg så noen undersøkelser i NRK, så var det jo, gjorde de sånne undersøkelser på veldig unge mennesker på ambisjonene deres. Mm. Det ikke sånn, jeg ser også inntrykk at de mye mer modne og mindre sånn, nei, jeg skal bare se hva som skjer. Jeg sånn, ta det der friåret bare prøve å finne ut av ting. Det er mye mer, det er mye mer, det var tre ting som dukket opp allerede liksom, i mellom 15 og 20 år. Det var at de skulle få seg en trygg jobb, god utdannelse og en familie. Og de skulle begynne å spare til bolig. Dette her var ideer som de allerede hadde i 15-20-årene, og vi satt og så på hverandre, vi i den samme generasjonen, sånn de som satt og så på denne undersøkelsen samtidig, og så bare sånn, herregud, for en ambisjøs liksom, kjip gjeng. Altså, det var jo, jeg kan ikke huske noen 15-20-åring som hadde de tankene at de skulle skaffe seg en, komme på boligmarkedet. Det var en kjempeviktig greie, for det er noe som mediene og sikkert også foreldrene har printet, at det, der må du inn tidlig, og du må begynne å spare. Pensjon må begynne med en gang. Pensjon må du ikke glemme, ikke sant? Og du, liksom, og du må, ja. Og så det der, å få de brikkene på plass sånn at du ikke faller utenfor eller blir hengende etter, virker som en sånn veldig essensiell greie hos unge mennesker nå, og det at de, det kan også kobles på med litt confirmation bias, at de ikke drikker så mye, det er ikke så mye rus jevnt sånn generelt i befolkningen da, eller av unge mennesker som det var tidligere. Skummelt altså, synes jeg. Ja, men det er jo også litt sånn, det er hver generasjon går litt sånn mot for generasjon og liksom der, går fra å realisere seg selv til å få hus, altså det er sånn litt å forvente, og det er mye av det, altså det høres litt kjipt ut, og så er det sånn det er veldig dumt at boligmarkedet er blitt slik at du må på en måte så tidlig inn for å på en måte helt tatt få muligheten til å få noe særlig, så det er jo det er, men det er litt et annet spørsmål enn med skole, og så noe av utviklingen er jo god, det er, sånn, det er ikke sånn at den nye generasjonen er bare fæl. Den er jo masse bra, men jeg er litt sånn, akkurat det her med stress, liksom, å være bekymret for hele fremtiden sin, som, jeg tror ikke man er liksom helt mentalt klar for å tenke de baner som 14-15-åring, og det gjør man sånn som det er i dag. Mm. Og det tror jeg ikke er noe bra. Altså, jeg synes at liksom man har litt, altså, man har litt rett på å ha litt sånn bekymringsløs barndom. Da. Altså, det tror jeg er en stor fordel. Mm. Selvfølgelig, mange barn har ikke det, men jeg tror ideelt sett så skulle man liksom gjort barndommen ganske bekymringsløs, for jeg tror også det skaper liksom mer lærevillige, mer interesserte, mer åpne mennesker som voksne. Jeg tror et mål med å få opp unge mennesker til er jo ikke bare å få de inn i jobb. Altså, vi er jo helt avhengig av å få de her folkene som virkelig har risiko å søke noe, til å lage firmaer, til å lage, altså, teste ut nye ideer, at vi lager internasjonale suksesser, finner opp ting. Så, altså, at vi har den gruppen der som er villig til å dra liksom, samfunnet videre til neste nivå, da, skape arbeidsplasser, ikke bare liksom, ordne seg en bolig og en trygg jobb. Det er, liksom, det er et veldig sånn trygghetssøkende greie som jo ja, kan du sikkert koble på eller covid-19-greier om, det trenger vi kanskje kan vi til å endre. Ja. Ja, men det er sant, vi har mange gode eksempler på sånne kjente folk som har gjort utrolig bra ting, som har ikke funket på skolen og droppet ut tidlig og gjorde sin ting, og så skaper de noe bra. Så er det, liksom, det er også noe med at alt er liksom best i verden, da, som føler jeg, som de gode opplevelsene som du kanskje som du må reise for å få. Du må treffe andre mennesker fra andre kulturer og se ting som du aldri har sett før, smake nye ting, da på folkehøyskole og prøve noe som du aldri før har prøvd, bare fordi det er gøy. Det er viktig å ta vare på de tingene også. Og det er veldig synd hvis det skal velges bort til fordel for et sånt her jag, da, sånn linjært jag. Det er sånn, du vet at du må få den karakteren på disse studiene, så må du komme inn der, og du kan ikke vente, for da kommer du bak i køen. Altså. Mm. Må du så fort inn på boligmarkedet. Det, ja. Det er et kappløp, det er en slags kappløp, da, hvor de som er villige til å stikke en annen vei og ta risiko, de blir ikke nødvendigvis så... Det er ikke noe åpenbar belønning i andre enden der, med mindre du har kanskje noen i familien, eller at du har en sånn skaper i deg som vet at du er trygg. Du kan ta sjansen på det her, for du har ressurssterke familie i bakgrunnen som kan covere for deg. Jeg vet ikke at det er de som har muligheten til å ta sjansen som gjør det, men ingen andre er villige til å risikere den.
Men jeg synes det veldig sånn trist når jeg ser barn som sliter med en eller annen, ofte bare som skoleting da, eller sliter med noe som helst, så lurer jeg alltid på hvor mye av, skal si, de problem, for det har jo på en måte god statistikk som viser at det er som å ikke fullføre ungdom videregående, og antall karakterer og fravær og sånne ting, det på en måte gir negative utfall sånn, i livet generelt, og det tror jeg på, men jeg tror liksom hvor mye av de negative effektene er nettopp fordi at du har familie eller alle rundt deg bekymrer seg, de prøver, du merker jo på at folk rundt deg er bekymret for deg. Det er som den her, vi baller liksom på disse problemene enda mer da, ved å gjøre de større enn det de er. Så liksom, iblant så er jo, man vet jo det at som voksen så er liksom beste måten å løse noen problemer er å ignorere dem på da, liksom å bare drite i dem. Altså det funker iblant. Liksom, du kan ikke løse alle problemer, det er veien til liksom mislykkes fullstendig. Så liksom, når du skal gjøre noe konstruktivt, så må du på en måte kunne liksom la ting ligge og overse og glemme og sånne ting da. Og så, men barna liksom, de får ikke, særlig de som sliter, får ikke fred da. De skal konstant hjelpes, og det er med gode intensjoner, men det er sånn som han, Ole Jakob Madsen, han psykologiprofessoren, som på en måte skriver mye om det her, da, liksom generasjon prestasjon og de ideene. Han viser jo at de som egentlig har det verst, er på en måte de som er sånn lav sosioøkonomisk status, og ikke de her flinkpike som vi er så veldig bekymret for. Da. Men de elitene, de flinkpike-type familiene, de er jo på en måte, setter jo standarden for de som er på TV, det er de som snakkes om. Så liksom, de drar jo på en måte opp standarden for hva som forventes. Og jeg er litt sånn redd for at vi på en måte, alle skal liksom dra i den retningen, men det er ingen som egentlig har bestemt, tenkt over at er det noe poeng å komme seg dit? Er det dette her vi vil da? Så det er sånn, alle har, liksom, følger flokken på et vis, uten at vi liksom, stopper opp og tenker at må vi nødvendigvis intensivere den her skolejaget da? Jeg tror det er ganske dum vei å gå. Jeg har Inger det sammen også, at vi, med at det er veldig mange dead ends innenfor høyere utdannelse, at det er så mange, altså det er sånne der ting du hører om som foregår på høyskole og universitetene, altså, hvor folk utdanner seg til ting som det er sånn, for finnes det jobber innenfor disse tingene her? Ofte gjør du ikke det da. Nei, altså så er det litt sånn, det er vanskelig, for det er jo for liksom, at folk studerer ting som ikke er umiddelbart nyttig, men det må på en måte være liksom, begrenset mengder, sånn, hvis du skal ta filosofi som jeg har tatt litt av, altså, så er det kanskje litt sånn poeng å gjøre litt sånn, altså, det er ikke noe poeng at alle studerer filosofi, jeg tror alle kunne hatt godt av å ha litt filosofi, det er som hvis man gjør det til noe litt sånn livsnært tross alt, så kan det være ganske nyttig og interessant og gjøre kanskje livet litt mer spennende, jeg vet ikke, kanskje ikke. Men hvis du skal ta en masterfilosofi, så kanskje et poeng at du liksom har en mindre gruppe mennesker som virkelig må jobbe hardt, slik at de som tar det virkelig, virkelig har lyst til å jobbe innenfor dette her, eller i hvert fall studere og prestere, sånn at det er jo litt sånn rart noe av, jeg husker veldig mange de jeg gikk sammen med som tok sånn medievitenskap grunnfag, og det er veldig få de som på en måte snakker veldig varmt om det nå siden. Det er ikke noe galt med medievitenskap da, men det er liksom, det er veldig rart hvordan, og så er det noe med at når man har gjort noe det, så har man en tendens til å forsvare sine egne valg da, slik at det er veldig mange som forsvarer ting som de kanskje ikke ville forsvart hvis ikke de hadde selv hatt en personlig investering i hva nå enn det er de forsvarer. Er det ikke sånn at det er ikke vitenskap hvis med en gang du må legge ordet bak, så er det ikke vitenskap? Ja. Det er en regel. Jo, men det er samfunnsvitenskap. Ja, altså det er jo litteraturvitenskap, filmvitenskap, altså hva, ja. Det er jo soft sciences alt sammen. Ja, og hva er det for noe sånn der utdanningsvitenskap er jo ekstremt i en viss forstand, da, så det er veldig mye av det som på en måte. Og da kommer vi tilbake til det, altså det er veldig mye der som er veldig uklart, det er veldig mye liksom påstander rundt skole, og jeg veldig, sånn, husker når jeg tok lærerutdanning, så er det veldig mye der som er veldig tynt belegg for da, men som siterer mye, og det er veldig sånn, og da kommer vi tilbake til det med historie, for det vi snakker om at ting er liksom, ting hopper og går litt da, liksom de tilfeldigheter som ender opp med å bli liksom samfunnet, og det norske samfunnet i dag er jo liksom en sum av masse sånn tilfeldigheter, pluss en del intensjoner og liksom folk som jobber hardt for ting da. Hvis du leser skolehistorie, og intervjuer han her Kim Gunnar Helsvik på podcasten, om liksom nyere norsk sånn skolehistorie og skolepolitikk og sånne ting, så ser man jo at veldig mye av det vi tar for gitt i skolen, det vi tenker at barn må gjøre ditt og datt og sånne ting, er jo litt sånn, ofte er det en par personligheter som er sånn sterke personer, Eva Nordland var sånn på 50-tallet som på en måte hadde mye sånn ideer om skolen, og veldig mye bra, gode intensjoner. Men når du får på en måte folk som litt sånn ut av det blå kommer og former veldig sånn grunnleggende aspekter ved for eksempel norske skolesystemet, og så nå er det liksom så, nei, nå er det kjempetatt fritt, og det er som skrevet inn i lovverk, og det er blitt liksom, det er stort byråkrati som sørger for at det skal være sånn. Men det er ingen som på en måte går tilbake og tenker at, men det kunne jo vært helt annerledes, og det er ingenting som sier at dette er ultimate systemet.
justerer litt smått, men det veldig vanskelig å endre på de store tingene, men de ble til ved litt sånn historiske tilfeldigheter. Mm. Og det liksom, jeg synes jo historie liksom nyttig fordi at det kan løse opp i de her antakelsene våre der, da, og gjøre oss litt mer sånn bevisst om at ting har ikke trengt å være akkurat som det er. Mm. Har du noen eksempler på sånn som er veldig sånn tungrodd innenfor norsk skolehistorie da? Alt er tungt. Ja, men altså, men det er for eksempel det her med at liksom vi deler klassen inn etter alderstrinn, for eksempel. At liksom du har første klasse, andre klasse, tredje klasse. Ja. Før så var det jo veldig mye småskole, hvor ofte var ett klasserom med en lærer som hadde første til sjette eller sånne ting. Mm. Og det kan jo si ganske upraktisk på noen måter, men det kan også være veldig nyttig. Det er veldig mye sånn, sånn fådelte skoler, som det kalles, som er sånn, ofte små bygdeskoler, de få som ikke er lagt ned. Mm. At det er jo åpenbart en fordel ved å gå der også. Altså, det er en sosialisering som er helt ulik det du får en moderne sånn, trinndelt skole. Og i dag så er det sånn barn, sjetteklassing er ikke spesielt glad i å henge med femteklassinger eller fjerdeklassinger, de er liksom små og ikke så kule som oss, og sjetteklassingen eller sjundeklassingene, de er derimot liksom kule og store, så de tør vi ikke snakke med. Mm. Slik at du får en sånn alderssegregering som egentlig ikke gir mening, og hvis du har barn som ikke er vant til det, så er ikke det noe rart for en sjetteklassing å henge med en fjerdeklassing. Mm. Men så det er liksom noe den kultur vi skaper da. Og det ser du i veldig mange andre kulturer, sånn antropologi hvor de studerer urfolk og sånt, så er jo sånn type aldersblanding veldig sjelden. Hmm. Så, ja. Ja, altså, barn generelt i all historie, som man fortsatt kan se hos jegere og sankere, de bor i flokker på en måte. Veldig mye av barnepasset skjer av andre barn, og veldig mye av det sosiale som man lærer, så lærer man fra andre barn. Og de små prøver å etterligne de store, og de store lærer omsorg og hjelper og passer på og blir voksne gjennom den prosessen, og sånn skal det liksom være. Mm. Og det er sånn, det er på en måte det vi er laget for, da, i små grupper naturlig nok. Mm. Så i stedet så har vi laget sånn, lager vi for det første kjempestore skoler med store grupper, der alle som du går sammen med er nøyaktig like gamle som det. Mm. Og så må du lære det samme, alle må lære det samme til samme tid. Ja. Og bare det konseptet gir jo ikke noe mening i seg selv. Jeg skulle ut og spørre om det motsatte, ja, om det kom til å dra i mer retning at man setter, for det, etter å ha fått barn selv og se hvor mye det har å si å bli født i februar, januar, kontra november, desember, helt ekstremt. Jeg har en februarjente og en oktoberjente, og så er det selvfølgelig mange, mye randomness mellom der, da, men det er sånn, bare se modenheten på hva måneder har å si på når man er forberedt på skole, hvor kan man lese før man begynner på skolen som seksåring, hvor noen blir jo seks først langt ut i skoleåret, og det er ekstremt stor forskjell på barn, og du ser det på idrett kanskje aller mest, altså, det er jo en sånn statistikk på at også de idrettsutøvere i visse landslag eller sånn toppskikter er jo født liksom mellom januar og april, så jeg vil jo tro at, liksom, at man kommer til å samle mye mer bolkvis da, om sånn januar til mai, barn, mai til august, sånn at man skulle at de skulle ha mer like forutsetninger. Og det har jo samme med særlig gutter født sent på året, har mye høyere andel av ADHD-diagnoser. Yes. Ja. Og det er jo sånn ganske ny norsk forskning som viser det, liksom, så det er helt tydelig at det er en del sånn sosiale kulturgreier som går inn i det vi tenker som rent sånn individuelle problemer da. I USA så er jo skoleåret liksom kalibrert til september, da, slik at før og etter september, så er det i det minste så er det på en måte kalibrert med skoleåret, som gir litt mer mening kanskje. Mm. Men det er jo helt sant, liksom, altså, en gutt som er født 29. desember, en som er født 1. januar, at de skal liksom ende på to forskjellige trinn. Så, ja, det kan jo funke greit, men... Ja, det kan, men du kan ikke forvente like forutsetninger. Mm. Og det eksempelet ditt med liksom å dele inn etter måned, det er jo bare en dystopi. Mm. Det er jo ille nok sånn som vi har det nå. Mm. Jeg er født 3. januar, så det er sånn lite så til, jeg er jo 14 dager for sent i tillegg, så livet mitt ville jo dra, jeg ville hermetegn vært ett år foran i livet hvis jeg hadde blitt født en dag før da. Mm. Det er ganske spøtt å tenke på. Mm. Ja. Eller 3 dager før da. Ja. Tenk alt du kunne vært nå. Tenk, skal jeg bruke det der året på å komme ut? Men det er jo spørsmålet, det var ikke noe sånn 14 hestehoder foran alle andre, selv om jeg har født 30 år, men jeg hadde jo sikkert blitt fysisk mindre enn det kullet over meg. Mm, ja, ikke sant? Ja. Men bare et sånn viktig poeng med, det, med aldersblanding er jo det at hvis du er en gruppe barn, hvis du er en aldersblandet gruppe hele tiden, og ikke tenker så mye over som femteklassing, tredjeklassing, så videre, så er det noe med at
det blir ikke like sånn stor konkurranse. Du ser det jo når du spiller fotball med barn som mange forskjellige aldre, så vet jo sjetteklassingen at hvis han skårer på førsteklassingen, så ikke han dødskul. Altså, han ikke dritgod i fotball for det. Så liksom, barn veldig klare over aldersforskjellen, men det gjør jo også at konkurranseinstinktet blir litt sånn annerledes, da, for det handler ikke om å konkurrere, det handler liksom om å spille sammen da. Og hvis du klarer å drible liksom en som er mindre enn deg, så er det ikke så god, og hvis du klarer å liksom lekeslåss. Og det en sånn, det en fyr som forsket på det ganske nylig, skrev en doktorgrad på lekeslåssing hos små barn. Og han filmet og studerte barn lekeslåss da, i barnehagen, som ganske små 2-3-4-åringer. Og han viste jo det at de eldre barna hadde sånn self-handicapping, liksom. De slåss sånn på knærne, altså de var kjempeflinke til å justere seg, sånn at de ikke ble sånn der David og Goliath da. Og det han viste på en måte er at barn skjønner disse tingene her, og det handler ikke om å vinne. For da kunne han være 4-åring bare grusa 2-åring ned i gulvet liksom, og så gått bort fra derfra. Men det gjør det ikke da. Og det er som, lek er ikke å vinne, lek er liksom å lære, sosialiseres og sånne ting. Og den fremmes nok absolutt hvis du har aldersblanding da, for da er det ikke så mye bevissthet rundt lenge som venter, du ikke god i matte som en som etter og eldre enn da. Så det blir ikke den samme sammenligningsgrunnlaget som gjør at vi liksom føler at vi må hevde oss. Hvordan kunne vi løst det der praktisk da? Altså, jeg tror jo, jeg har jobbet i sånn alternativ skole i Montessori-skole, og der er det jo aldersblanding, så nå kan jeg på en måte, altså, men jeg tror ikke Montessori er liksom svaret, men jeg tror at aldersblanding generelt ikke i det minste gjør problemet mindre da. Slik at liksom, men jeg tror veldig mange lærere umiddelbart sier at nei, det går ikke, for det er så stress, for du skal jo gjennom pensum og du har alle tingene der, det er så vanskelig å tilpasse undervisningen til flere trinn samtidig. Men der er det på en måte liksom, der kommer liksom problemet litt av den tilnærmingen man har da. Sånn at hvis man hadde hatt en annen tilnærming, hvor du kanskje kan si, ga mer rom til barnets egen aktivitet, så ville det forsvinne litt av seg selv. Men det er jo sånn kjempespørsmål som man har forsøkt veldig mye forskjellig opp gjennom tidene, og det finnes jo alltid sånne reformskoler og alternative skoler, og noen lykkes, noen går dunken. Og noen går dårlig fordi at de virkelig ikke har en god idé å basere seg på, mens andre går dunken litt fordi at hvis du driver med noe alternativt i samfunnet, så driver en alternativ skole, så er jo en sånn psykologisk effekt av det at alle foreldrene som velger å sende barna sitt dit da, versus det å la barna gå på den offentlige skolen, som er på en måte sånn default-valget som alle har da. Hvis du sender barna dine på offentlig skole, og det går dårlig, de sliter, de blir mobba eller ikke lærer å lese, så er det litt sånn, du føler at det er jo kjempetrist, men det er ikke ditt valg som har forårsaket dette her. Dette er liksom, det skjer med noen. Men hvis du har valgt en alternativ skole og sender barnet din dit, og det går dårlig, så er det liksom, oi shit, jeg gjorde en tabbe når jeg valgte det alternativet. Slik at du har på en psykologisk ulempe da, ved å gjøre noe alternativt, fordi at folk er redde for å begå feil, siden det er så tross alt snakk om barn. Som er, liksom, folk vil jo ikke eksperimentere med sine egne barn, åpenbart. Så derfor stiller på en måte alle som forsøker å gjøre noe annet litt sånn ekstra dårlig da, av den grunn. Og dermed er det veldig vanskelig å oppdage at det faktisk kanskje ikke finnes bedre måter å gjøre skole og oppvekst på da. Fordi at alle folk kjører safe liksom, og gjør som alle andre. Og det er veldig forståelig sånn, fra hver enkelt individ, men det er også veldig synd fordi at kanskje vi misser en hel masse muligheter til å gjøre ting bedre. Det som du sier, siden du spurte om liksom, hva som er rigid på en måte, hele systemet er jo rigid i den forstand at vi får ikke, hvis folk tester ut noe som helst litt sånn alternativt, så er det så lite alternativt, og det er fortsatt innenfor veldig sånn normale rammer, at du får egentlig aldri, du får ikke egentlig sett noen effekt av noe, og det er vanskelig å forske på, det er vanskelig å liksom virkelig teste ut noe ordentlig alternativt og få noe data på det, for det må jo testes over tid også. Altså, du må jo sende folk gjennom helst en hel skolegang for å vite noe om hvordan det går. Du kan ikke liksom bare ta et alternativt år og så sende tilbake til vanlig skole. Sånn, rent vitenskapelig så går ikke det. Men så er det jo så veldig mye av det som er i skolen som bare er, altså skolen som system, som du sier, den er jo ikke, det er jo ikke som det er, fordi noen satt seg ned og tenkte nylig, altså, hvordan kan vi lage et best mulig utdanningssystem? Det er bare en historisk artefakt. Det ble som det ble. Sånn. Helsesystemet er jo også sånn. Det er jo ikke som det er, fordi noen satt seg ned og fant ut at liksom, dette er den beste måten å organisere helsesystemet på. Det er jo bare en levning av liksom, en sånn, det er bare utviklet sånn. Altså, vi har jo, leksene er jo også fortsatt bare en sånn, de henger vel igjen fra den tiden når det ikke var skole hver dag. Ikke sant? Og så fikk man arbeidsoppgave, mens læreren kom innimellom og underviste noen dager, og så hadde man ting å jobbe med til man kom tilbake. Mens nå har man liksom skole hele dagen, og fortsatt så kan man jobbe liksom mellom hver eneste dag med skolearbeid. Da. Så,
Så är det också liksom, det var ju åpenbart et kjempestort fremskritt å sende barna i skolen fremfor liksom, jobbet, før det så var det fabrikkene liksom, og det var jo litt av grunnen til at man startet skolen var jo det å frigjøre barna fra fabrikkarbeidet som var helt jævlig og liksom beinhardt og en av bekymringene i hvert fall noen plasser var jo det at du fikk liksom rekrutter til førstegangstjenesten eller i militæret da, som var liksom allerede så forkrøptla og så dårlig fysisk form liksom, på grunn av at de hadde allerede jobbet i mange, mange år i arbeid som ødelegger kroppen, da, slik at det var også en bekymring i det militære, at at barnearbeid gjør skaper en dårlig hær. Mm. Så det var helt åpenbart et fremskritt å liksom starte skolen og få barna inn, men det betyr ikke dermed at bare fordi at de kom fra noe dårlig og så ble det litt bedre, så betyr ikke at dermed har vi funnet løsningen. Og det var veldig mye som fokus på disiplin og liksom, skape liksom, gode arbeidere, gode adlydende arbeidere, men som du sier så er jo i dag behovet mye mer på liksom selvstendighet, og der tror jeg Norge gjør en veldig god jobb i dag. Altså, norske elever er nok mye mer selvstendige enn de aller fleste i mange land, og det som hørte folk som for eksempel i Kina, så bruker de ofte liksom, i elevene som kommer utenifra, altså på universitetene, så bruker de ofte elever fra andre land inn der som på en måte, for de er mye bedre til liksom, å jobbe selvstendig og liksom, tenke, liksom, sette i gang, mens kanskje de elevene i Kina er blitt sånn mer bundne, og de klarer ikke liksom å ta så mye initiativ. Så jeg tror Norge, mer enn mange andre land, skaper ganske gode, selvstendige, trygge barn. Mm. Så vi er på en måte ikke, det er ikke noe forferdelig ille, men jeg tror fortsatt at vi har mye ting vi kunne gjort annerledes, som ville på en måte skapt både bedre hverdag for lærerne og hyggeligere dager for elevene. Og jeg tror ikke det ville vært noe sånn stilt dårligere når de først kom ut i arbeidslivet. Mm. Men jeg føler også det er et poeng da, at, man, sier at man lager skolen litt sånn for å få barna ut fra gruvene og fabrikkene og redde dem, mens nå så ville jeg antageligvis tenkt at mange hadde hatt bedre av å være i fabrikkene enn på skolen. Ja. At det har snudd seg, for det fabrikken er nå en trygg plass der du kan lære et håndverk og som du virkelig kan være interessert i da. Men skolen er en plass som du virkelig kan lide, og mange gjør det jo gjennom hele skolegangen, lider seg gjennom, og alternativet liksom, eller det alternativet da, og kunne gå til fabrikken og være der i stedet og gjøre noe som du kanskje er flink på, noe som du trives med og som du mestrer, det er jo borte. Så jeg føler litt også at vi har en sånn situasjon helt, og jeg er fortsatt enig at det norske skolesystemet er nok liksom, antageligvis et av de beste i verden på mange måter. Og da ikke målt det på en måte PISA-tester og sånne ting, men mer i form av liksom hvor stort stress det er, arbeidspress, og hvor flinke vi blir til å lære barn og unge, og til å bli selvstendige og gode samfunnsborgere. Men det er likevel mye som ikke funker, og det er for rigid. Men er nysgjerrig på hvordan du hører, så det er sånne ting, det er jo jeg er så vant til å tenke de tankene om hvordan høres det ut for deg, liksom bare sånn umiddelbart. Altså disse tingene, er det sånn fremmed, er det rart, eller er det bare, eller gir det mening, skal jeg si? På hva da tenker du på? Altså den type, en sånn kritikk av skolen da, om det liksom, ja, gir mening. Det er en ganske ny ting for meg, jeg har en jente som har gått 2 år på skolen nå, og jeg fortsatt ikke, jeg vet veldig lite om skolesystem og skolepolitikk og den type ting, og så er det jo tillegg da at jeg har eldste jente er ekstremt selvstendig, så det er nesten veldig lite oppfølging det trengs å gjøre for hun, ja, ikke sant, det slipper å henge over skulderen og sørge for at alt blir gjort da, så det er veldig sånn plikt å følge, men så for meg virker det jo, det er to ting jeg hvis jeg skal tenke på hva som kan være problemet med skolesystemet, så er det to ting jeg tenker på. Det ene er det rigget for at, eller det er jo mye som tyder på at det er rigget for at veldig mange gutter sliter i systemet, og at det favoriserer jenters skal si, tidlig intelligens, at det er de som er de store vinnerne i det lange løpet, at de ser at det er noen skjevheter der, og så er det her med iPad, da, som jeg synes er jo, virker for meg sånn komisk til tider, ja. Etter sånn der, noen ekstrem oppgaver, for det, sånn, det følger med 2 instruksjonsvideoer på hvordan du skal flytte dokument gjennom 3 forskjellige apper, sånn at så arbeidsflyten skal, liksom, skal gjøres i et tredje program, og så skal det hentes opp igjen i et program nummer 2, og så skal det legges inn som et vedlegg i program nummer 1. Altså det er sånn helt, og det er bare sånn, du kunne egentlig bare tatt et ark og skrevet svaret og regnet det ut der, tatt bildet av det og så sendt det av gårde, eller levert din bok av dagen etterpå. Så det er de to tingene som jeg egentlig tenker på først, når jeg tenker på skole. Ja, altså det er jo, det er liksom generell greie da, liksom at
det både vanskelig liksom, å se hvordan man jeg kjenner selv liksom, at det interessant å spille en podcast, for at du kan liksom, høre deg selv snakke om noe for et par år tilbake. Det ikke ofte jeg hører på gamle podcaster, det veldig sjeldent, men iblant har jeg gjort det bare for å sjekke ut noe. Og da liksom, kan man se, åja, jeg har jo endret mening om disse tingene. Mm. Slik at det en slags sånn, litt sånn timestamp i livet ditt på en mening. Og vi veldig blinde for liksom hvor egentlig våre meninger og hvilken grad de forandrer seg. Liksom, du kan egentlig føle som du aldri endrer mening. Men så innser du at egentlig, det ikke som når du senker lyset sakte, så er det ingen som merker at lyset endrer seg eller noe sånne ting. Mm. De liksom blinde for sånn sakte. Og når det gjelder skole, så har jeg for min del liksom, hatt sånn, noen aha-opplevelser. Oi shit, jeg har jo, min mening er jo helt avvikende fra veldig manges. Og så blir jeg liksom bekymret for at enten er det jeg som har blitt koko, liksom, og nå har jeg begynt liksom å innbilde meg ting, eller nå har liksom, jeg har gått meg bort i noe sånn halv... Liksom, du blir radikalisert. Ja, ikke sant? Så jeg tenker det er liksom sunn... Jeg håper det er en sånn sunn impuls, da, at man liksom, hvis man kjenner at man står liksom på siden av konsensus på noe, så bør man spørre seg, er det jeg som er problemet, liksom, er det jeg som tar feil, eller er det liksom kanskje noe i det her? Og så tror jeg på en måte når det gjelder skole, så er det jo... som du sier, flesteparten tenker ikke så mye over det. Da. Det er ikke som man tar litt for gitt, og man har gått der selv, og det gikk jo helt greit, og det går jo veldig greit med de aller fleste, og det er veldig supert. Så jeg tror på ingen måte at man, og jeg har veldig sympati for liksom alle som står i det systemet og sånne ting, for det er ikke alltid så lett, og det er mye frustrasjon blant lærere nå, av mange årsaker. Så lærere er jo super sånn positive og ønsker å virkelig gjøre det beste, men jeg tror det er mange som føler seg litt sånn fanget i et system som ikke alltid... Mm. Det er veldig frustrerende å kjenne at du ikke er den personen du skulle ønske du var, da. Eller er, og kan være. Så... Ja, det med vold i skolen og sånt, det er vel noe som det er ikke så ofte man leser om det, men det er jo sånn der det virker som et sånt problem at det er mye mer handlingslamma da, i forhold til... typisk skoler i Oslo og Øst da, hvor det er hvor du bare hører sånn helt rystende historier på, og hvordan, så prøver jeg å tenke sånn, hvordan faen hadde jeg håndtert det her selv da, så, hvordan greier man å holde seg selv, blir man redd eller blir man, blir man aggressiv sånn, mer og mer, og blir man sånn bitter over ting, og blir man engstelig, eller blir man hvordan håndterer det? Det virker som jo helt absurd når liksom du har svære ungdomsskole eller videregående elever som kommer opp i ansiktet ditt og som ville vært helt fjernt fra for noen ti år tilbake sånn, med tanke på hvor mye makt lærerne hadde før i tiden, da. Og hvor liksom, disiplin og hele den pakka der. Ja, og da er du tilbake til hvor du kunne true med fysisk avstraffelse. Sånne, ja, i ytterste grens. Og det var jo mye av det. Jeg leste en sånn bok om sånn, skikkelig skole i Kansas ved 1870-80-tallet. Det var liksom, de ble slått og sparket. Det var ikke måte på liksom, hvor mye jævelskap som lærerne begikk mot elevene, da. Og det er som... Det er liksom som to ender av en, skal vi si, en sånn voldsakse der, at det hvem er det som sitter med... altså, hvem... Jeg føler at lærerne er en vanskelig, definitivt vanskelig posisjon med tanke på liksom, hvordan de kan forsvare seg fra det, hvordan de skal kunne liksom, gå på arbeid, på jobb, liksom, uten å ha vondt i magen av liksom, hva som kan hende. Og så elever er ekstremt beskyttet, virker det sånn. Da. Hvis ikke det liksom, kommer til noe sånn helt kriminelt, så er de ekstremt beskyttet av systemet og alt mulig. De har beskyttet mot sin egen sånn dumskap også. Hvis du er som kroppsøvingslærer, skulle du være uheldig å sette ut trompetten i gymsalen, og en eller annen tullet elev bare hopper rett i veggen, knakken, så er det her en som får skylda, og som blir saksøkt, for den hadde jo satt en trompett der. Og sånn er det jo, faktisk. Så man er jo beskyttet på hele linjen. Men du løser det jo ikke med å gi lærerne mulighet til avstraffelse, for problemet er jo ikke at de ikke har nok makt, for det er fint at det ikke er at man har... Det er vel kanskje respekten man savner litt, at hvordan dyrker man det da? Det er jo ofte, så jeg vet ikke om du var sånn helt innledningsvis inne på at vi legger veldig mye på at nå må skolen ordne opp dette. Skolen må lære de verdier, skolen må lære de seksualitet. Altså, sånn, foreldrene har liksom på en måte visket ut sitt eget sånn ansvarsområde nesten. Mange ting. Altså det kan gå tilbake til med volden, men det med at skolen skal fikse mer og mer er jo sånn, en sånn kjent greie. Da. Du ser det i sånn, alle de her stortingsmeldingene og reformene, så er det som skolen skal fikse, sånn for eksempel sosial mobilitet og liksom, i alle like muligheter. Er det sånn, at skolen skal gjøre det er jo egentlig litt absurd. Altså, det er nok mye som type yrkespolitikk, liksom, for hvordan du legger opp arbeidsmarkedet, skattepolitikk, boligmarkedet, alt dette har minst like mye å si. Altså, jeg tenker sånn i USA, da, hvor på en måte så mange
barn lever i familier hvor de ikke har helseforsikring, de foreldre som sliter med for eksempel helse av den grunn, da. Så at du har blitt ruinert fordi du fikk kreft. Ikke sant? Altså hvis du har et sånt barn da, som lever i den slags omgivelser, så, så kan du ikke forvente at skolen skal kunne liksom, gi det barnet like muligheter. Sånn at det er en sånn, et feil fokus da, å snakke om sosial utjevning og skole. Skolen har nok en mye mindre rolle. Og jeg tror ikke det som, det er ikke en kritikk av skolen, det er bare at du, man kan ikke forvente for mye, for da undergraver man det man faktisk kan gjøre. Jeg tror man burde liksom si at dette må fikses på andre plan enn skolen. Mm. Og det her med vold, at du har elever som utagerer, det er liksom en sånn bieffekt av det, da, at skal skolen løse det også? Kanskje liksom, der har vi liksom ghettofiseringen og forskjellig, at du får en sånn kjempestor, nå snakker vi om fritt skolevalg, og han Simon Malkenes var jo veldig på det her med Oslo-skolen, og hvordan du fikk en A- og B-klasse, liksom, for at du har de som kan velge skole. Fritt skolevalg er egentlig for halvparten cirka. Og så får du de skolene som har de elevene som måtte bare dra der de måtte. Mm. Og det er masse nyanser i den debatten, men det er åpenbart at noen elever føler seg ikke spesielt godt ivaretatt av noen, og at de da gir litt faen, det er ikke så veldig rart. Mm. Ja. Mm. Ja, det er jo veldig komplisert. Ja, men det er jo utvilt så mange, jeg hører så mange sånne historier om lærere som sier at på en måte samtaler med foreldre foresatt nå har blitt vanskeligere, fordi de, er med, de krever mer og legger mer skyld på lærerne og stiller høyere krav til skolen, og liksom, de også føler at skolen skal ordne ting som de burde ha ordnet. Mm, mm. Det er grunnen til at jeg har liksom, det nevnte for Lars at jeg lagde en sånn liste med over ting som, ikke, som jeg ikke synes burde eksistere, som jeg begynte på. Og dårlige foreldre er jo på den lista. Så måtte vi liksom nyansere litt når vi pratet om det. Men det er mye, det er mange foreldre som ikke gjør så veldig gode jobber, tross alt. Det er jo lett å se årsakene til det ofte sånn i samfunnet, men skolen kan ikke fikse det sånn umiddelbart. Den er ikke laget for det, i hele tatt. Mm. Men jeg tror også mye av det kunne vært fikset med å faktisk tilby en annen type skole. At for eksempel elever kunne gjøre litt mer som de ville, lære det de ville til den tida de ville, at man kunne ut og jobbe mer i stedet, ut i lære, spre seg litt, rett og slett. Ikke samle alle sammen på en plass der du ikke har lyst til å være, egentlig. Mm. Ja, det er interessant det der. Det er vel den der frykten for at man skal at skal bli disse nivåene da, og hierarkien eller hva som er mest status, og at det er vel det som holder igjen at liksom hvis man bare sender inn i alle inn i samme rom med de samme forutsetninger, eller de har jo ikke samme forutsetninger, men med de samme muligheten da, så får vi bare se hva som kommer ut i den andre enden, at det har vi i hvert fall ingen, det kan du ikke skylde på oss, fordi her har alle vært innom det samme trakta på en måte. Ja. Det er jo den misforståtte rettferdighetstankegangen da, som at rettferdighet er at alle får det samme. Mm. Det er jo ikke en ekte rettferdighet, vil jo jeg argumentert for, er at folk får det som er tilpasset de, den enkelte. Mm. Da er det rettferdig. Og når alle går inn med forskjellige forutsetninger, så er det ingenting rettferdig med. Altså, man har selvfølgelig en viss grad av inndeling i skolen også. Du får liksom en matematikkbok kanskje med rød, grønn og blå matteoppgaver som er liksom nivåindelt, og så er det sånn, ja, da kan du jobbe på ditt nivå, ikke sant? Men poenget er at noen burde slippe hele matematikken. Altså, det ville vært rettferdig, da. Jo, men det er jo noen som vil innrømme og si liksom at ja, men jeg var en jækla latsab, liksom. Jeg burde ha blitt presset litt. Jeg skulle ønske at noen presset meg mer. Mm. Og det er jo sant, men jeg tenker at folk liksom har sånn idé at hvis du ikke innen 18 kan liksom din brøk og din grammatikk, så har du løpet kjørt, da. Men det er jo noen eksempler på mennesker som har gjort masse stort som ikke kunne disse tingene ved 18 eller 20. Slik at det er noen som tar utdanning senere, og Darwin, som kjent, som fikk ikke styr på skrivinga før han var opp i 20-årene, liksom. Mm. Sånn at folk vil ha en ting, men de ser ikke det at det er veldig mange mennesker som har klart det helt fint med å få de tingene senere. Slik at selvfølgelig, jeg er helt enig med det, det er skummelt å skape sånn nivådeling og hierarkier, liksom, hvor noen får sånn, det at noen får gå på idioten, liksom, og sånn går og får en sånn andrangs ut. Det er ikke det vi vil ha, men vi må også innse at antagelig så er det lurt å tilpasse oss mer, da, og se at det er individuelle forskjeller, og respektere de har en veldig sånn positiv effekt, for det viser også respekt for individet. Mm. Og vi kan også respektere individet for mye, selvfølgelig. Vi må presse dem, og vi må på en måte gi dem litt utfordringer, men iblant så kan man si at, vet du hva, dette er ikke nødvendig for deg nå. Ta dem et par år. Mm. Jeg tror de klarer seg like bra. Hva er mer velgefag, sånn som man gjør veldig mye senere på videregående, at man plukker ut mer fag som er egnet
Ville det vært et sted å begynne? Ja, det er vanskelig å si. Altså, jeg husker det mitt beste minne fra ungdomsskolen var media og valgfag, hvor vi bare satt, jeg og to kamerater, og skrev manus i et lite sånn grupperom, og så laget vi noen skikkelig køddende filmer. Ja, det gjorde vi også. Ja. Ikke sant? Og det var sånn strålende. Sånn, altså, og det er sånn, hvis jeg skal på en måte si hva det jeg lærte mest av i barndommen, så er det å lese Ringnes Herre, spille rollespill, og lese Star Wars-bøker på engelsk, og lage film. Det er det jeg husker. Og så, ja. Jeg kan godt høre dette fullstendig feil, kanskje jeg lærte sikkert mer enn jeg trodde i skolen også, men liksom det sitter veldig tydelig læringssituasjonene utenom skolen. Mm. Så er det også et sånt poeng at hvis du kommer for sent i systemet, det er muligheten til å velge på den måten for eksempel, så har du antageligvis vært ganske sånn, du er ganske satt da. Og det er jo en ting som vi merker på universitetet på Oslo Met for eksempel, når vi får en student der, så har vi en sånn forventning om en grad av selvstendighet, som de ikke har, fordi de har faktisk blitt gjeta gjennom en veldig sånn greit løp gjennom hele videregående. De har aldri lært å være selvstendige, og så skal de egentlig bare plutselig studere helt selv. Men forventningen er at de bare skal komme og få kunnskapen, og vi skal bare fortelle dem hva de skal gjenta på prøven. Ja, ikke sant? Men det er liksom det vi vil at de skal kunne gjøre. Og liksom, hvis du da liksom tenker at du begynner med litt sånn studie, sånn, forberedende til studentlivet i videregående, så tror jeg det er for sent. Du starter tidlig. Du må bare egentlig lære og erfare at læring kan og kanskje bør være på en annen måte. At du bare får servert kunnskap du skal hoste opp, og så bli testet på det en eller annen gang. Det er også sånn typisk sånn der, jeg husker alltid tilbake igjen på, det var aldri de jeg anså som de aller, aller smarteste som stakk av gårde med de høyeste karaktersnittene. Det var noen, altså det var en gruppe av liksom smartinger, og så var det de som var skolesmarte, som var ekstremt gode på prøver. De var som gjennomgående, husker jeg, alltid gode på å notere, gode på å organisere, veldig ryddige, og hadde veldig god hukommelse, og kunne liksom gjengi pensum og læreplaner, og var veldig gode til å få, de var gode på å få gode karakterer, rett og slett. Ja. Og så var det jo sånn, ha samtale med det her, både gutter og jenter, har jo ikke noe å si det, så er liksom ikke noe forventelig liksom at det her er sånn mennesker som kan mekanismen i verden og som ligger noen nivåer over deg på alle fag, men så er det sånn, det er liksom ikke noe mer, det er ikke noe tyngde der annet enn at de er jævlig skoleflinke, mens de smarteste har kanskje et mye mer dynamikkspenn i sine karakterer da. Jo, men så er det også det at det er jo, som intelligens er jo også litt det å skjønne liksom samfunnet rundt deg. Det er en veldig morsom forskning som viser liksom at det, unge barn som skårer godt på kognitive tester da, ofte liksom lyver når de kan komme ut av situasjoner. De er raskere til å lyve for å komme ut av liksom en kinky situasjon. Og det er sånn der street smartness. Ja, ikke sant? Altså, så hvis en skikkelig smart 15-åring skjønner at her er det ingen vei utenom skolen, så er det jo, da er det smart å bare gjøre det som lærerne ber om. Slik at liksom, den smarteste eleven vil ikke liksom hive seg på sverd og ta selvmord. Liksom. Altså det er som, du kjemper ikke mot et system du ikke kan slå. Da. Så det er også intelligens. Men det er sånn med barn og lyving, det er veldig rart at vi, det er veldig mange som lyving, hvis du har knust et glass eller gjort noe galt, så er det sånn, hvis du ikke sier noe, så slipper du som egentlig unna. Noen spør, hvem gjorde dette her? Og så er det ingen som innrømmer det, og så slipper alle unna. Men hvis du da innrømmer det, så er det jo ofte konsekvensen at du får straff, og da sender du signaler om at ikke innrøm dine feil, for da får du straff. Slik at mange har en sånn instinktiv greie, at hvis noen innrømmer at de har gjort noe galt, så må vi straffe dem. Men da legger du jo en sånn insentiv at du forteller alle rundt dem at hvis du er i denne situasjonen igjen, så ikke innrøm dine feil. Og det er jo absolutt ikke noe vi vil ha, da. Så. Det er det samme grunnleggende barneoppdagelse på en måte. Hvis du vil at barna dine skal komme til deg og si for andre det er noe som er galt, så er det jo helt grunnleggende at du kan ikke kjefte på dem når de gjør noe galt. For da slutter de jo å si fra. Det er jo det samme med, så det er jo samme om du skulle oppdra en hund, akkurat det samme der. Hvis du vil at de skal komme til deg, og du begynner å kjefte på den fordi den ikke kommer, har i hvert fall ikke lyst til å komme. Du må gi deg en god bit. Det som gjør at de kommer. Ja. Jeg har problematisert sånn overlojalitet overfor døtrene mine, fordi jeg vil at jeg har prøvd å lære dem til å bli litt konspiratoriske mot oss, at de samarbeider, og ikke, jeg vil ikke at de skal tyste på hverandre. Jeg vil ikke at de skal snitche. Jeg vil at de to skal være på lag, og kunne liksom, kunne vri litt på sannheter og dekke for hverandre. Det synes jeg er mye mer gøy, at de to har, at de to som setter heller sitt søsken sin søskenverdier foran det å snakke sant til foreldrene, for da
som en gang de kommer og snitcher på hverandre at den ene har gjort noe, så sier jeg, det der det ikke noe gøy når du sladring, det vil jeg ikke høre noe av. Så det sånn, jeg vil heller at de skal spille på lag, da, så det sånn der, den der overlojal, det sånn, da har det nesten vært sånn der at du får sånn overlojalitet tilbake, at de forteller deg alt. Ja. Så det er sånn der, sånn smerteterskel der også, for liksom hvor, hvis du har en sånn, og så oppdrar et barn også, som bare er sånn, nesten sånn, som angir folk, ikke sant? Ja. Så, som angir som bare opp til systemet, hvis foreldrene er systemet da, eller så er de sånn da tyster på liksom alle andre som om det skal være til skolen eller til myndigheten liksom, på en måte, eller politiet eller hva det skal være sånn. Det er ikke den mest populære eleven i klassen. Nei, det er, men det er som utgangspunkt. Det er ja, manglende sånn sosiale ferdigheter, hvis du liksom ja. Går rundt og tyster på alle rundt deg. Mm. Men det er jo et poeng det du sier da, for altså, det det skolen lærer bort er jo å bli flink på skole, og ikke alt i livet er skole. Altså, de som gjør det best på skole er de som lærte det best. Mm. Og det er ikke alltid noe godt mål på hvordan det funker ellers, hvor flink du er sosialt, hvor godt menneske du er, og hva du kan gjøre i verden. Mm. Du har bare blitt flink til å spille i det systemet. Mm. Det taler bare morsomt, men hvor det er kron og mynt, sånn, det er en annen som tester en annen, så sier han at det er en kronmynt situasjon, og så har det blitt mynt 100 ganger på rad. Mm. Så er det liksom, hva blir det neste kastet, tror du? Blir det mynt eller krone? Hva er sjansen for det ene eller andre? Og så sier liksom, den skoleflinke 50-50, det er det alltid. Ja. Ja, ja. Og så sier den street-smart bare, nei, mynten er rigget. Ja, ikke sant? Ja. Og det er jo det riktige svaret, og helt åpenbart. Så det er og det er vel egentlig ganske sånn poengtert, satt på spissen da, de to tingene, er det ikke det? Jo, men det spørsmålet er jo sånn klassisk, sånn, jeg har jo suttet og sett sånn Stanford 10, heter det, sånn standard IQ-test, standardisert testing som de bruker i USA veldig mye, som er basert på liksom, de gamle IQ-testene, sånn Binet, hva heter det for noen testene fra 1920-tallet. Og de er jo veldig sånn på det der med å stille liksom lurespørsmål da, for å sjekke liksom sånn kognitiv, ja, det er diverse evner, men nettopp, du, det er antageligvis ville vært riktig da, at det er 50-50, ikke sant? Mm. Så det er sånn, det er veldig sånn usosial forståelse av kunnskap da, hvor liksom det er ikke noe sånn ta hensyn til at, ja, det praktiske. Ja, ikke sant? Mm. Så det er veldig mange elever som blir veldig irritert da, for det er sånn, dette spørsmålet er så irriterende dumt, jeg ser jo hva som er svaret, jeg ser hva de vil ha av meg, men det er irriterende at de skal spørre så vanvittig krunglete. Mm. Det er jo et sånn eksempel på noe som også vil kunne skape trøbbel liksom inn i vitenskapen, for eksempel hvis du tenker på det sånn Popper svarte svane eksperimentet da, ikke sant? Hvordan du kan motbevise en påstand med liksom, en observasjon. Altså hvis du påstander at alle svaner er hvite, så kan den påstanden bli motbevist av å observere en svart svane. Mm. Men så er jo poenget at liksom, det er jo ikke egentlig nok, som andre vitenskapsfilosofer har påpekt, at det kan være at du burde se etter på en måte pøbelen med en sprayboks, med en svart maling sprayboks. Mm. Ikke sant? For noen ganger er det det. Og hvis du kun går inn med sånn rent sånn, jeg synes hvis du mangler det å kunne ta det perspektivet da, som i det kronmynte-eksempelet, så stiller du jækla mye dårligere inn i rent sånn vitenskap også, kunnskapsfortolkning. Mm. Det er mange av de som går i sånne klassiske feller i vitenskapen, der de overtolker og overgeneraliserer resultater, og så er de for dårlige til å se usikkerhetene som finnes i mange av detaljene. Det er det man lærer fryktelig lite av på videregående. Og det, altså man blir veldig sånn god på teorien, men det er veldig få som bare tar inn i sånn økonomijobber og finans og sånt, og sånn lite verdt den teorien er. Sånn bare sånn, du må forstå de tingene, men det er alt der ute handler om praksisen og erfaringen du bygger opp, og liksom hvordan du skjønner hvordan ting spiller. Mm. Og det er jo Det er jo to helt vidt forskjellige. Det var altså en annen sånn analogi jeg så på, at på skoler så skal du lære deg å tenke innenfor boksen, mens utenfor skoler skal du lære deg å tenke utenfor boksen. Så det er sånn to helt, det er jo sånn også poengtert sånn der, det er to forskjellige verdener da. Det er jo sånn, når du snakker med folk som jobber liksom, som skal si, bedriftsledere og sånne ting, så kan du spørre igjen, hvordan er det å få nye ansatte igjen, hva er det som skape problemer, så er det veldig ofte det at det er for flinke i seg inn, som er veldig dårlig til å innrømme feil, eller spørre om at, sånn,
for eksempel du gir dem oppgave, så altså, nikker de, og så går de og skal begynne å jobbe. Og så viser det seg to uker senere at de skjønte ikke hva du sa, og de vet ikke helt hvor de skal begynne. Men de turte ikke å si fra om det der og da, for de var liksom redde for å fremstå som dumme eller sånt da. Og det å dyrke frem litt sånn, hæ, hva mener du? Altså, skolen er veldig dårlig til å skape sånne ferdigheter. Altså, det som John Holt skrev om på 60-tallet, altså at det, skolen skaper en sånn der holdning hvor det beste er å kunne det, det neste beste er å la seg om du kunne og slippe unna med det. Og det er sånn, det gjør jo det. Altså, hvis du hørte alle som kom ut fra muntlig eksamen, så shit, jeg kom igjennom, liksom, jeg fikk en firer, jeg kunne ingenting, jeg klarte liksom å snakke rundt sensor. Jeg har vært sensor selv på ungdomsskoleprøver og sett. Så det handler jo ikke om hva du kan, det handler om hvordan du fremstår. Mm. Og det er jo... Altså, du vil ikke ha en partner som tenker sånn, for eksempel. Du vil ikke ha en, hvis du skal være skal familie, liksom, ha en partner som oppfører seg sånn og tenker på den måten. Du vil jo ikke ha det, og du vil ikke lære barna dine å gjøre sånn. Mm. Du vil selvfølgelig lære barna dine om at i visse situasjoner så er det faktisk ganske greit å lyve, for at det er ikke alltid lurt å si sannheten. Mm. Men du må på en måte ha litt sånn street smart. Det er pusset der, at det er nesten, hvis du bare ser bort fra hard science-ene, da, den harde vitenskapen, så er det jo nesten at du må bruke sånn fotballspråk. Mm. Du må banke liksom høyskolen og universitetet ut av den nyansatte for å få det inn i jobben, og så få det til å glemme liksom det der, det skole, det riktige måten å gjøre det på, og så bare få det bankede skolegreiene ut av det nesten i det du begynner for å få det i den virkelige verden. Litt grann, og så er det en morsom ting, Brian Kaplan, en amerikansk økonom som skrev en bok for et par år siden, som heter The Case Against Education. Han er veldig sånn økonom tilnærming på det her, da, men han har veldig mye gode poenger. Han sier blant annet at utdanning, da, høyere utdanning, er det eneste liksom, produktet hvor kunden blir glad hvis de får mindre av produktet. Så hvis du får beskjed om at dagens forelesning er avlyst, så jubler alle igjen. Og det er sånn, hvis du går inn på butikken og kjøper en sjokolade og sier, nei, vet du hva, du får ikke en sjokoladen, så blir du jo forbannet. Mm. Men, mens liksom studentene har en sånn en litt annen holdning til det her, og det er selvfølgelig mye mer der, da, men det er noe rart med at liksom, du betaler dritmye for noe som du egentlig gjerne synes, liksom, ja, du blir glad hvis den forelesningen er avlyst. Det er mye sånn sertifisering i det her, er det ikke da? Ja, da. Så det vi snakker mye om dette på min jobb, liksom, der man liksom, skal vi bli sikkert litt sånn desillusjonert etter hvert også, men som man er glad i faget sitt og sånn, så, men vi håper liksom alltid tror at nå kommer liksom studentene og skal, de har jo lyst til å være, de har valgt det selv, så de kommer jo til å møte opp, og selv om ikke undervisningen er obligatorisk, så kommer de til å komme, så vi trenger ikke gjøre noe obligatorisk, ikke sant? Ja. Men så viser det at man må jo det, man må liksom, og det er en standard strategi da, at man må gjøre ting obligatorisk for å sørge for at studentene kommer, hvis ikke så kommer de ikke. Mm. For de blir bare glad hvis de blir avvist. De har ikke, men det er altså nok en gang poenget at de har jo aldri lært, og de har aldri valgt selv. Det er første gang for mange at de liksom virkelig velger noe selv, og de gjør bare det samme. Mm. Samme som videregående, de bare forventer å møte opp. Det er nok en sånn kjedelig ting, så skal de sitte og høre på noe som de egentlig ikke har lyst til å høre på, og så skal de hoste opp dette på en eksamen der de blir testet etterpå. Mm. Og så er det ikke sånn det burde være. Masteroppgaver og sånt også. Ja. Jeg har jo sittet og hørt på noen sånne masteroppgaver, jeg skal ikke si for mye nå, for det er litt for ferskt, men det er også sånn, det er ikke mye fornuftig jeg greide å hente ut av sånn, det er sånn, de snakker ikke det, jeg var sånn observatør, eller jeg skulle være sånn faglig observatør, jeg skulle ikke ha noe å si for det, men jeg skulle bare få høre på hva de hadde greid å forske frem da, innenfor dette her temaet som jeg er interessert i. Og da var det jo, de snakket jo bare til sensorene som, du hørte liksom at de vil bare, altså, de plise sensorene med hele sånn måten de har tenkt på, hvordan de har lagt det frem og hele greia og liksom, og veldig mye sånn, hva heter det, lingo. Ja, mye lingo og sånn. Sånn name dropping, med, sånn, du passer på å referere liksom, de riktigste, de tingene som du vet at du skal referere, sånn, de viktigste kildene og sånne ting. Og det er jo liksom poenget at man har jo aldri lært liksom, å tørre å være annerledes, for man får ofte ikke gode tilbakemeldinger på det. Du blir ikke berømt for det. For det man forventer i skolen, så er jo mye basert rett og slett på å gjengi det riktige svaret, eller det vi forventer at du skal gjengi. Ikke en sånn kreativitet der du tester ut noe, og kanskje går det galt, men så får du liksom, blir du berømmet fordi du prøvde, og kanskje du kan gjøre det på denne måten neste gang. Sånne ting. Mm. Og sånn er det jo... Det er jo det, altså hele det greiene med å innrømme feil også, som er en del av det. Som, altså skolen hadde vært mye, mye bedre hvis den bare hadde
lært elever og verdien av å innrømme feil og ta feil. Altså det er jo helt sånn grunnleggende, det er jo gjennom å gjøre feil at man lærer, altså det er det som er viktig. Altså når jeg jobber med idrett og sånne ting, så er det jo, vet man jo at du, altså det er gjennom å gjøre ting feil at du til slutt kommer frem til riktig bevegelsesløsning, mer effektive løsninger og blir flinkere. Mm. Det er den eneste veien å gå. Hvis du bare gjør ting riktig hele tiden, så stagnerer du. Ja, og at vi er liksom for dårlige til å lære bort det. Men det er jo det er så få risikotakere som får oppleve det der med at å gjøre feil, og det er ofte morsomt at de gjør ofte feil på feil på feil på feil, og går konkurser, eller de prøver på nytt, eller starter opp noe nytt her, og så får de det til slutt etter å ha feilet ekstra antall ganger, og da har de vært tapere 10 ganger, og så blir de vinneren en gang som trumfer alt det, men det, den reisen vil ikke de fleste gjennom, tror jeg. Og det er, jeg tror det, nå hadde jeg et eller annet på tunga, men det forsvant. Ja, ja. Tenk kanskje skal ta en kjapp dotur. Ja, så. Jeg skal faktisk på fotballtrening om halvtime, ja. Så jeg må faktisk begynne å runde. Ja. Ikke noe problem for meg. Altså. Så, ja, det er for bra du sa frem med dopesykene, men det er fordi ja. Jeg kjenner knær på selv her. Ja, men vi glemte jo pilsen din da. Ta en dotur og så en kjapp pils siste halvtimen. Eller når du må følge med da. Ja, jeg må stikke om 10 minutter sikkert. Ok, men da bare... Det er noe hyggelig du nøyte. Hæ? Det er ikke så... Du må ikke så mye. Nei. Så. Nei, ja, for vi kan jo begynne å... Vi må jo begynne å runde av. Det er viktig trening i dag. Det er jo startet opp igjen nå, vet du. Nå er det... Ja. Så kunne jeg gjerne... Hvis vi får til neste gang, så må vi jo... Da kan vi knekke en pils alle sammen her, kanskje. Hvis, ikke, hvis vi er samlet, da. Så å ta en litt lengre økt. Gjerne det, altså. Gjerne, det har vært veldig hyggelig. Mm. Synes du funket overraskende bra med 3 stykker? Jeg har jo ikke gjort det her før. Nei, ja, vi er vant til å kjøre sammen, så ja. Ja, dere gjør det over Zoom, så dere det var jo litt interessant da. Ja. Ja, vi har i hvert fall gjort det de siste halvannet årene, men vi er vant til å prate sammen. Det var jo derfor vi startet opp, liksom. Hvorfor startet du opp? Var det den klassiske, dette her kan du bli en podcast, Lars? Vi har så mye bra samtaler. Det var ikke det at vi liksom syntes at vi sa så mye viktig på en måte, eller det, hva var det, hvordan var det egentlig det startet da? Vi hadde liksom hørt litt podcast sånn, og så hadde vi liksom bare lyst til å teste det ut. I 2015, det var ganske tidlig på da. Ja, første innspilte var i desember 2014, da spilte vi inn noe første gang. Altså, vi tok en halvår før vi liksom kom oss i mål da, begynte å legge ut, men begynte å teste ut da. Men det var, jeg tror det var kanskje sånn, vi sa noe sånn som at vi leses opp et tema, sånn, og så prøver vi å se hva som skjer hvis vi snakker om det i en time. Mm. Det er liksom noen eksperiment da. Hva skjer hvis vi leser oss opp på noe og diskuterer, og så ser vi om vi endrer mening da. Mm. Så det var liksom målet liksom, å presse inn og meningsendring eller så. Altså, jo, men i tillegg så har vi også ofte snakket om dette med at man kan erfare og bare gå og prate om noe, og så tenkte jeg at dette her hadde sikkert vært interessant for andre om det hadde hørt, ikke fordi man tror det er så viktig, men bare fordi du kanskje du kommer frem til ting da mens du prater, som du ikke hadde kommet frem til utenom, og som kanskje blir, ja, som blir sagt høyt på en måte som tenker at det var egentlig en fin måte å få sagt det høyt på. Og så tenkte jeg, ja, liksom, det har også vært en del av det, bare liksom, å ta opp ekte samtaler om ting. Dere to er jo analogien til Joe Rogan, at det er 2 smarte mennesker rundt et bål, og så kommer liksom en tredje person som er litt yngre og bare sånn, nei, får lov til å høre på hva de voksne prater om. Ja. Og det er jo essensen ofte av en podcast, at du blir en tredje person som får lov til å altså høre på en spennende samtale da, om et eller annet, og det kan nesten være hva som helst. Du blir liksom litt sugt inn i det, uansett hva tematikken er, da, hvis det er interessante mennesker. Mm. Men det er den her følelsen av å lytte på en åpen samtale, hvor liksom du føler at det er liksom, alt kan skje her, da, og folk kan endre mening, og også det at det betyr ikke så mye hva som skjer underveis, så lenge liksom man trenger heller ikke komme noe sted, men det er den litt sånn ydmyke holdningen til hvor mye og hvor lite man kan, og liksom, og ofte kan man jo, altså man burde jo blant særlig når man tar opp, men også når man ikke tar opp, merke bare underveis i en setning eller i en samtale at jeg kan jo mindre om dette enn jeg trodde, og det er liksom sånn ikke sånn alderstein nå da, sånn er det jo veldig det blir. Ja, men det er også det er sånn Dunning-Kruger igjen da, at det her folk har en sånn folk som er helt nybegynnere, som de tror de kan masse, og så liksom etter hvert som du blir mer og mer flink på noe, så innser du hvor lite du kan da. Mm. Liksom eksperter er liksom eksperter på hva de ikke kan. Mm. Og det er sånn, det er veldig sunt da, men jeg tror veldig mange folk, kanskje liksom nettopp fordi at man ikke har tid til å sette seg ned og virkelig prate om ting, så
för jag tror det första ett tecken på en god samtal är liksom att du har snackat så länge att du har börjat att inse att har visst nog lärt här. Mm. Och det är som idealet då, det är därför alltså visst andra liker att höra på det vi säger så är det för att eller förhoppningsvis för att det är tydligt att vi har en sån hållning till det. Mm. Ja. Jeg tenker, det jo, det var det gøy å snakke om neste gang at jeg føler jeg har veldig lite sterke meninger om ting lenger i forhold til før og det jeg vet ikke, det ofte sånn, på, sånn som med skoler for eksempel, de har ikke noen sterke meninger rundt det, altså, alle de tingene jeg oppdager at det er andre mennesker som sitter på mye mer kunnskap og, og innsikt på det. Det, liksom, det virker for meg absurd at jeg skal ha mye sterke meninger om mange av de gjestene jeg har på besøk, så får jeg sånn pepper av lyttere som har mye pushback, og du må stille harde spørsmål, så, men av og til er gjestene bare at jeg har lyst til å lytte og høre hva de har å si. Ja. De er kanskje ikke jeg enig med dem, selv om de er innfelt, men jeg har mest lyst til å få fram liksom, deres perspektiver og ideer og tanker, og så er det jeg har ikke noen sterke meninger til selv. Et godt eksempel på det er jo det her med boykott av Qatar og OL og den debatten der. Jeg har ingen sterke meninger, jeg er veldig interessert i det. En dag så merket jeg at jeg liksom over på, ja faen, kan ikke være idrettsutøver utover boykott, og så, ja faen, kanskje vi bare skal sparke politikken ut av fotball, og liksom, så jeg skjønner liksom at man skal, kan man ikke bare gjøre det, og så er jeg litt veldig frem og tilbake på, jeg har ingen sterke standpunkter på det, men jeg synes det er veldig interessant. Da. Ja, så altså, er det det, altså at vi... nej det är helt supert att ha den hållningen att vet du vad detta kan jag inte nog möta ska kan mening en gång alltså det är inte någon sån poäng att ha en mening om nog bara för att du det är den riktig och det är sån den viktig hållning då som och igen någon som skolan kanske gör lite för mycket att man ska liksom ha debatt och finna sig med vad menar du om detta alltså det borde ofta vara att jag har ingen mening alltså gör jag lättare för de som faktiskt sån analogi som jag tänker är så fin är det som hvis du ska komma där fram genom ett konsertlokal som är fullpackat av folk skillnaden på liksom att gå igenom där vars folk liksom slipper dig igenom där versus att alla står stille alltså det är nog med att hvis du har en del människor i samhället som kan någon ting och det är skillnad på om bara de liksom får en samtal så hör folk på alltså någon som räcker upp handen och säger att hej detta hörs dumt ut men alla ska mena något om allt så blir det sån här kaos där var egentligen ingenting når fram och det blir omöjligt att skilja mellan de som faktiskt kan och de som inte kan nå. Men den självinsikten där och det är liksom skummelt att driva med podcast för att det är också jag har sagt menar mindre samtidigt så sitter man på en podcast och menar massa. Ja, det ja. Men det er lov å mene uten liksom, det er forskjell på sterke meninger og liksom og jeg tror meninger eksisterer på en sånn skala da. Og sterke meninger i kombinasjon med manglende kunnskap er jo tross alt noe av det skummeleste som finnes. Det er jo kryptonitt for ja, det er jo det. Og det er verdt å unngå, så det er liksom å ha sånn passe meninger og meninger som endrer seg er jo på en måte ofte det fornuftige valget. Ja. Det er spennende med politikere at vi tiltrekkes jo sterke meninger som flue flypapir. Ja. Altså, vi elsker jo å ha gjester som også har sterke meninger og er kanskje veldig sånn kunnskapsrike, så det er veldig morsomt at man, det er veldig stort spenn da, til hvem man, det er jo gjerne de som trekker mange podcastlyttere, er jo de som kan være litt sånn, ha sterke meninger og ikke er så åpen på det nødvendigvis. Kanskje, men det er også, det er jo helt åpenbart at liksom sterke meninger det er liksom, politikken burde vært mye kjedeligere, ikke, for det er fordi at da ville det blitt mindre forstyrrende og liksom, bli interessert av feil årsak. Da. Altså, man liksom burde skyve folk fra seg ved å være kjedelig. Og det er altså sånn, vi har på en måte, vår podcast er jo, altså, vi har snakket om det at vi prøver, kanskje hvis vi er heldige så snubler vi over en morsom vits, men det er jo aldri noe forsøk på å være morsom. Mm. Og det er liksom, vært for pinlig hvis vi gjorde det. Mm. Sånn at noen kan sikkert få til det, men det er ikke vår greie liksom. Og hvis vi snakker om tema, hvis det blir underholdende, så er det supert, men vi prøver ikke å gjøre tema mer underholdende, bare for at vi gjør det underholdende. Mm. Og det er... Høres med en bra inngang. Ja. Ja. Mm. Jeg må få si tusen takk for veldig morsom, interessant, gøyal prat, om veldig mye forskjellig. Vi synes vi greide å bygge tema på tema, og berike det med digresjoner i kjent stil. Digresjoner er viktig. Ja, det er jo essensen av podcast. Ja, vi har mer tema på lager også, altså. Ja, jeg tar gjerne en ny prat, altså. Kjente du nevnte Qatar-OL, der kjente det rykket litt. Ja, der, men, kanskje vi må skynde oss å ta en til, da, før... Nei, den er for stor, altså. Ja, der er det jo mange interessante mennesker å plukke også til å snakke om. Ja. Så, ja, men jeg får si takk for praten igjen, og så må folk gå inn og høre på podcasten deres, Lars og Paul. Ja, nei, ja. Men takk for at vi fikk komme, det er kjempegøy. Det skulle bemangle, så håper vi får til mer neste gang. Gjerne det. Yes. Da er det tidspause.